2, 1. Velkommen, Simen Thorvaldsen. Gleder meg stort. Politimann I Oslo. Og du sitter også I en forening som heter Lov og Helse. Det stemmer. Dette blir spennende. Ja. Hva det vi... Altså, jeg skjønner jo nå, nå har vi lovens lange arm her, så vi skal jo snakke litt om loven. ja, ja. Ja. Men du har engasjert deg rundt et litt sånn utenom en vanlig lovverk som vi har opplevd nå de senere årene. Ja. Hva det som engasjerer deg om dagen nå? Nei, det jo dette koronalovverket da, som vi har I Norge. Spesielt da smittevernsloven, som en lov som egentlig alle nordmenn burde gjøre seg kjent med, I og med at den I stor grad styrer hele livet vårt, og har gjort det siden mars 2020. Når vi fikk denne pandemien. Ok, så det ikke et lovverk vi alltid har hatt? Jo, det har vi hatt ganske lenge. Men det har jo ikke vært brukt I den graden som vi ser nå. Så vi skal komme litt tilbake til også. Ja. Så det også noen krav til når denne her loven blir gyldig og kan altså, være en lovlig lov som alle må følge. Ja, som jeg da mener ikke... man kanskje har gode nok begrunnelser da, for å kunne bruke den loven her opp mot den koronapandemien som vi lever I. Det jo en ting som jeg har også tenkt mye på, og spesielt selvstyrke næringsdrivende og så videre, så merker jo kollegaer av meg og jeg selv, altså vi alle merker jo dette her, men liksom, når kan myndighetene gå inn og, altså når kan vi kalle det på en måte at det så alvorlig at vi kan gå inn og styre livet vårt, for det sånn litt forhold til at vi skal møte en nå, Og så ser jeg litt annet på dødstaket, men jeg ser jo det at I 2020 så var det over 10 000 mennesker som dessverre gikk bort av kreft. Mm. Mistet en kamerat I går. Mm. Fryktelig trist. Men det går jo bort mye, mye mer mennesker der enn det gjør på en måte på, altså hvor går, altså når kan lovverket, når det du kan bestemme om jeg skal få lov til å jobbe eller ikke? Nei, det jo ikke jeg som bestemmer det. I min etat så vi jo mer, har vi jo som jobb å håndheve det som andre har bestemt. Ja. Og jeg tror egentlig hvis noen kunne svart på det spørsmålet du stiller der, så tror jeg at den pandemien her hadde blitt veldig mye mer forståelig for den jevne nordmann, eller I hvert fall for oss som tenker litt kritisk på det her. Da. Ja. Fordi det jo da en bestemmelse I smittevernsloven som bestemmer når smittevernsloven kan tre I kraft og bli brukt noe som man blir brukt nå. Hva det som skal til for at den kan tre I kraft? Nei, det som skal til jo at man har med en, det selvfølgelig en smittsom sykdom, som da skal vurderes da til å være en allmennfarlig smittsom sykdom. Ja. De formelle kravene til det jo at denne sykdommen, eller kravene til sykdommen at den skal være da selvfølgelig smittsom, eller opptre hyppig, eller ha en høy dødelighet, eller at den kan gi alvorlige eller varige skader. Ok, så da på en måte innfrir det også forhold til det med kreft. For det jo en hyppig... det mange som... Så det ikke noe med egentlig brukt smittevernslov hvis man ønsker det da? Ja, hvis kreft hadde vært smittsomt. Det jo... Man jo kanskje ikke helt sikker på hva kreft skyldes, men at det kan, virus kan ha føre til kreft, det vel I hvert fall en del teorier på. Jeg vet I hvert fall at nå, det siste forskningen jeg så på det, så prater de på at 70% av den meste kreften vi vet om nå I dag mm. kostholdsrelatert. Ja. Og det smittsomt, eller det feil? Altså, ja, nei. Hvordan tolker vi dette? Nei, altså dårlig kosthold jo kanskje en form for en pandemi I Norge, men jeg tenker at det... Nei, den lovverkeren nok mer rettet på en måte opp imot virus og bakterier, da, ja. Som da kan smitte mellom mennesker og være... Ja, for du nevnte jo også der at loven sa hyppig dødighet, og der har vi jo hjertekarsykdommer. Ikke sant? Men det man egentlig bør spørre om sette et hvor... foran alle disse her kravene. Ja. Hvor smittsom, hvor ja. Ofte skal det opptre hyppig, hvor høy dødelighet, hvor alvorlig skade kan det gi, hvor ofte kommer disse varige skadene. Fordi at, hva det vi har med covid som ikke, for eksempel influensa, kan gi da? Mm. Influensa jo en kjempefarlig sykdom. Mm. Mm. Det jo over 1000 mennesker hvert år av influensa. Ja. Hvorfor skal ikke vi stenge ned samfunnet I influensasesongen hvert år? Og det som litt sånn ubestritte fakta rundt dette covid-viruset, da, og det jeg sier nå jo...
kan jo helt sikkert stille en del spørsmål ved denne PCR-testen, så jeg skal ikke gå så mye nærmere inn på det. Mm. Så jeg legger bare til grunn at de PCR-testene vi har i Norge er riktige. De som er positive, det er et smittetilfelle. Ja. Så kan folk sjekke rundt den testen selv, men utifra alt som jeg sier nå, det er på en måte myndighetenes tall basert på da påviste tilfeller av covid. Ja, for jeg ser jo andre verdensdeler, så har det vært sånn mer tvil rundt den der, at den at han går så grundig, ja, altså, at han finner, så det jo mange som distiller rundt det også. Den testen kan vi egentlig snakke en hel episode her om. Ja. Hvis folk vil finne ut mer om det, så kan du jo for eksempel google litt på den Drosten-protokollen, som den testprotokollen som ble brukt for å teste etter korona. Ok. Men, så informasjonen ligger der ute hvis du ønsker? Informasjonen ligger der ute, og det ikke noe som ligger på noen hemmelige steder heller. Og i hvert fall i begynnelsen på pandemien så var jo FHI ganske åpne på at man ikke burde da masse teste friske folk med den testen her. Ok. På grunn av da faren for falske positive. Og så har egentlig det druknet litt i tida etterpå. Men, det som er litt fantastisk av noe av det du prater om, er jo at informasjonen din kommer ikke fra en indisk guru som sier at du skal drikke gurkemeie fire ganger om dagen. Du forholder deg til informasjon som ligger på norske offentlige sider i all hovedsak. Ja, er det da, det holder ja, om, ikke absolutt. Sant? Så du ser etter et lovverk, og du ser etter på en måte hva FHI og hva de andre informerer der. Det er du stiller spørsmål rundt. Ja. Ja, og det har jo aldri altså, anslagene for dødelighet på, hvis du da blir smittet med det viruset her, har jo variert mellom 0,1, det vil så da si 1 av 1000, ja. Og helt ned til 0,05, det vil vel da si 5 av 10.000, ja. Så det er den gang vi stemmer. Som det er dødelig for da. Som det er dødelig for. Men så kan du også se på den generelle dødeligheten, hvor mange, hvis du tar et snitt av nordmenn, hvor mange er det som dør statistisk sett, så er det rundt 8 av 1000, da, kanskje opp til 1 av 100 nordmenn dør hvert år. Ja, og så som Nakkestad sier, så er på en måte, eller det du kan se selv på de offentlige sidene, så er gjennomsnittalderen over 80 år, ja. I hvert fall på døde. Par 80 år eller et eller annet da. Så da begynner det på en måte, det er ikke sånn kjempefallet for meg det er da, akkurat nå. Nei, jeg tror jo vi vil overleve den podcasten her i hvert fall. Ja. Selv om man kanskje vil tro noe annet hvis man leser VG. Ja. Men hvis du setter deg litt opp imot hverandre da, hvis du har en gruppe på gjennomsnittlig, eller 1000 gjennomsnittlig nordmenn, så vil 8 av de dø i løpet av et år, ja. Uansett. Ja. Og hvis de 1000 da får korona, så vil jo da kanskje 1 av de dø. Ja. Så den koronadødeligheten er allerede lavere enn gjennomsnittlig dødelighet for befolkningen. Ja, på andre typer sykdommer på en måte. Ja, altså på dødelighet av alle årsaker. Ja. Så det betyr jo ikke at covid er helt ufarlig. Nei, altså, det skal jeg ikke si. Nei, men jo, hvis vi ser på sammenlignet med influensa, så er jo det fort dødelighet på 0,2-0,3. Ja. Altså langt høyere enn da, dødelighetene for covid. Og det er der vi er tilbake igjen på de punktene. Når kan smittevernsloven tre i kraft. Ja. Og hvem er det som bestemmer at den trer i kraft, og hvem er det som tolker den? Nei, det også er jo litt vagt da. Ja. Man skulle jo tro at det var politikerne som bestemte det. Ja, det er jo de folkevalgte som bestemmer det, ikke sant? Ja, altså smittevernsloven overfører jo veldig mye av makten i det systemet her til helsedirektoratet. Ja, de er ikke folkevalgte? Nei, det er jo... Så det er ikke meg og deg? Nei, det har jo ikke vært noe valg som jeg har fått med meg i hvert fall på... At man kan stemme på hvem som skal lede helsedirektoratet. Det er jo, så det er ikke noe... Det er jo folk som er ansatt da, som offentlige byråkrater til å lede disse departementene. Altså, med en gang du blander byråkrater og bestemmer over andre folk, så blir det litt stresset. Ja, det burde kanskje stresse oss. Nå er jeg jo sånn sett en statsansatt byråkrat selv på et vis. Men, ja. Ekte svinpels. Er det du som, altså, hvis det kommer en regel da, ja. som jeg tenker at nei, dette her strider mot mine rettigheter, dette er ikke ønsket, er det du som må komme og arrestere meg da? Ja, hvis du bryter noe av det her regelverket som er straffbart, så er det jo det. På
Politiet okay. kan jo ikke velge hvilke lover og regler som vi skal håndheve. Ok, så det byråkrater jo, kan sette regler du må håndheve? Ja, altså, reglene er jo satt i loven av Stortinget. Ja. Men det er direktoratet som velger når det her skal... Ja, det er det problemet, for det er jo ikke noe lov. Hvilke tiltak som skal settes inn, da. Ja, for det er jo ikke noe lov som er satt i sten av de folkevalgte som sier at når det er så og så mange prosent dødelighet eller dittelat, så trer den kreften inn. Nå er det byråkrater som da synser rundt dette, som bestemmer om jeg får lov til å holde butikkene opp eller ikke, eller om du får lov til å dra på julehandel med unga dine. Ja, helt riktig. Det er jo ikke bra. Men vi kan jo ta de her kravene til det, da, så kan vi jo se om, ja. Om vi klarer å finne ut av hvorfor vi nå lever under smittevernsloven. Ja. Det er jo, i hvert fall ifølge FHI, så er jo ikke det her noe mer dødelig enn en vanlig influensa. Står det på FHI? Har du skrevet det selv? Ja, det altså FHI som har anslått dødeligheten. Først så anslo den til 0,12. Ja. Og så nå i sommer så anslo han Preben Aavitsland dødeligheten til å være 0,05. Det vil jo da si... Det er en reduksjon. Ja, det har gått ned. Ja, veldig. Så kan du jo spørre deg om det er på grunn av at vaksinene fungerer, eller at det har vært sommer. Ja. Generelt lite, lite dødelighet fra typisk virus, da, ja. Som da selvfølgelig har høysesong i influensasesongen, som jeg er kjent med hvert år fra oktober, november og frem til mars. Det er jo da folk dør av virus i Norge, i hovedsak. Men uavhengig av de svingningene, så kan vi være enige om nå at vi snakker ikke om en prosent eller to eller ti, Nei. Altså vi driver fortsatt i makroverden. Vi er på så små tall at det er nesten vanskelig å se det helt for seg. Ja. Og i tillegg så er de som dør i den aller eldste, kanskje mest sykeste aldersgruppen, da, i all hovedsak, så har du kanskje et og annet unntak fra det. Ja. Men det har du også med influensa. Det er unge folk som dør av influensa nesten hvert år, og det er helt tragisk. Ja. Men det er på en måte noe vi er litt vant til å takle. Da. Og det skal vi ha, selv om på en måte at du skal lære meg litt rundt regelverket, og vi kan prate rundt det nå i dag, så skal vi ha veldig, veldig klart at altså, jeg vet både på det som jeg kjenner deg og meg selv, så har vi en vanvittig sympati for dem som er offre. For det er ikke det handler om. Absolutt. Nei, altså jeg føler med om det er hjerte- og karsykdom, om det er kreft, eller om det er... Altså, det er bæltrist, og vi skulle gjort det vi kunne gjøre. Men det er en kost-nytte her, da. Det er akkurat det. Og det er jo også, det kan vi også komme litt tilbake til, hvis vi rekker mye vi skal tilbake til her nå. Men, ja, bare kjøre. Men dette her er jo en prioritering av ressurser. Skal man bruke ressurser på da, smittesporing og penger til næringslivet, eller skal man bruke det på intensivplasser, for eksempel? Da? Ja, der har du noe litt sånn interessant, for dette synes jeg er litt snart. Ja. Hvorfor ruster vi ikke opp? Altså, vi har hatt to år nå som vi kunne bygd. Ja, jeg tenker jo at veldig mye av problemet her er at vi i Norge ikke anser det her som politikk. Her i Norge så tenker vi at fordi at alle partiene på Stortinget er enige om det her, det ikke er noen diskusjon om det, så tenker vi at det her er ikke en politisk debatt, det her er 100% helsefaglig styrt, ikke sant? Men det er jo ikke sånn verden fungerer. Altså politikk er jo prioritering av ressurser, og hvis noen vil prioritere smittesporing i stedet for intensivplasser, så er jo det en politisk beslutning. Ja. Det er jo ikke sånn at man ikke kan sette ting opp imot hverandre. Ja. Det er jo helt åpenbart. Ja. Men fordi at man ikke har noen diskusjon om det, og man ikke... har noen politisk debatt, eller at disse temaene blir tatt opp, og alle på Stortinget er enige, vi har hatt en valgkamp, ikke sant? Det har ikke vært diskutert en gang. Tør du ikke om å prate om det, tror du? Nei, jeg tror bare alle anser det her som medisinske, vitenskapelige fakta som er hugget i stein, som vi ikke trenger å gjøre noe annet enn det disse byråkratene bestemmer. Ja. Apropos smitte, jeg har jo hatt covid-en. Jeg vet ikke om det er nesten farlig antallet å si det navnet her, tror jeg, for det blir jo fort borte ting fra nettet. Ja. Men da, det jeg reagerte på da var den sporingen. Jeg kastet meg rundt og ringte og ga beskjed til alle jeg har vært i kontakt med, så klart. Den var jo naturlig, for sånn, hadde jeg sett at jeg har fått noe nå, så vil jeg jo ikke på en måte, jeg skjønner at det påvirker familien din med skole og unger, jobb og alt mulig, så jeg vil jo på en måte som en vanlig medmenneske gi beskjed.
Men det ble ikke spurt noe navn. På, det var ikke noe smittesporing. Å nei. Altså det var hvor jeg hadde fått det, hvem jeg hadde fått av, telefonnummer, e-mailadresse, hvem jeg hadde vært i kontakt med, ikke eksisterende. Nei. Nå skulle jeg bare inn og ha meg testet bare. Ja. Og da tenkte jeg sånn her, ok, men tenk hvis jeg ikke hadde hatt det moralske kompasset da, som tok meg tid til å ringe rundt. Altså, det kan godt at jeg bare var helt tilfellig akkurat der jeg var, men... Ja, de har jo roet det litt ned da. Ok. At man har overlatt det mer til... personen selv og varsle de der har vært i kontakt med. Ah, så vi kan stole på folk. Men i starten så var det jo panert en måte utenfor det jeg vet i hvert fall, at man måtte opp i kontakter og ja, jeg hadde trodd de det. Ble varslet. Ja. For jeg begynte å gå gjennom kalender og gjorde meg klar. Ikke sant? Tenkte det her, nå så kommer til å grille meg. Nå skjedde ikke. Men jeg tenker vi bare må avslutte den grunnen til at vi har det her lovverket som er gjeldende. Vi er tilbake til det kriteriet 2, altså at denne smittsomme sykdommen må være særlig smittsom, altså må være kanskje da smittsom utover det som er normalt av smittsomme sykdommer. Det er det nå i dag, er det ikke? Ja, hvis du ser, nå husker jeg ikke akkurat hvor mange det er som har testet positivt i løpet av 18 måneder, men det som er vanlig i Norge med influensa, det er jo at ca. 10% av befolkningen blir syke. 10%, ja. 10%. Ikke 0,00 et eller annet. Og det, nå sier jeg syke, det er det FHI sier, 10% blir syke. Type sykemelding. Ja. Ja. Og så kan du jo spørre hvor mange er det som egentlig blir syke med korona. En ting er hvor mange som har blitt smittet, men hvor mange er det egentlig som blir smittet med influensa hvert år, som ikke merker det, ikke får symptomer og ikke tester seg for det. Mm. Det er jo sikkert mørketall der også, uten at jeg vet i 100%. Det er jo ikke sånn at alle som får et virus blir syke av det. Nei. Så at covid skal være noe sånn særlig mer smittsom enn influensa, selv om vi har hatt tiltak, det kan man jo diskutere da. Jeg kan ikke si at det ikke er det, men utifra tallene som ligger på bordet, så er det jo ikke det. Og så kan man jo si at i Norge så har man hatt tiltak, og vi har derfor hatt færre smittet. Men Sverige har jo ikke hatt så mye tiltak. Nei. Og de har hatt cirka like mange covid-smittede. Litt mindre faktisk. Ja, men når jeg prater med folk, så sier de at de... Enn det de vanligvis har av influensa. Når jeg prater med folk ellers, de sier at de har døde i mølje i Sverige. At det var helt grusomt. Er det riktig, eller er det... Nei, det er jo igjen hvordan du leser tallene, da. Ja. Fordi at Sverige har jo en... Det er vel rundt 10 millioner innbyggere, litt over det. Ja. Og Sverige er jo et land som har en befolkning som vokser, ikke sant? Ja. De har mye innvandring, de har, sånn som Norge, en aldrende befolkning. Ja. Og en større befolkning. Ja. De vil jo få flere døde med tida som går. Ja. Det blir flere døde i India enn i Norge, liksom. Ikke sant? Ja. Du kan, så derfor må man jo på en måte se på dødelighet per tusen. Mm. Ikke bare se på hvor mange som døde fra et år til et annet. Ikke sant? Et land med 10 millioner ville ha flere døde enn et land med 5. Ja, det sier seg selv. Og det sier jo egentlig ingenting om tilstanden på det landet. Nei. Og så kan man jo si at ja, tallene kanskje går sånn sakte men sikkert oppover på hvor mange som dør. Men så må man også spørre seg hvor mange var det som var forventet at det kom til å dø. Og det er jo en beregning som ikke er så lett å bare se på fra år til år. Hva var forventet egentlig? Var ikke det ganske skrummelig tall? Ja, jeg tenker på hva som var forventet før covid. Ja, jeg tror vi må slutte å bruke det ordet, for jeg tror faktisk det kan nok bli flagget på Facebook. Jeg tror det går bra på Spotify. Men, ja, kanskje det. Ja, kanskje det. Det ting eller noe som folk kaller det. Før dette farlige... Ja, for det har blitt farlig å prate om det. Ja da. Så hvis du da sammenligner hvor mange som døde i Sverige med hvor mange det var forventet, altså det er jo en statistisk beregning som blir gjort i forhold til alder på befolkningen, helsetilstand, helsevesen, altså, men FN for eksempel har jo sånne beregninger. Ja. Og da ser du at i alle sånne, du kaller det liksom vestlige land, som har den typisk store etterkrigskull, så begynner jo disse store kullene å bli gamle nå. Ja. Det her kalte vi jo før, kalte vi jo det her eldrebølgen. Ikke sant? Riktig. Men den har vi jo glemt nå da. Ja. At vi har en aldrende befolkning, og at dødeligheten i Norge per tusen kommer til å stige hele veien frem til 2050, og de beregningene her lå jo
på plass før vi fikk denne pandemien. Da. Har vi sprengt den skalaen nå? I Norge så har vi jo hatt underdødelighet i forhold til, til det som egentlig var forventet også. Ja, så, ja for jeg pratet med noen som driver gravferdindustrien, ja. Og der har de mindre å gjøre. Ja, de måtte vel ha sånn tilskudd, måtte de ikke det, mange? Ja. Så det er jo... Men igjen, det hadde jeg ikke trodd da når dette kom. Nei. Og så kan man jo selvfølgelig si at det er fordi at vi har hatt alle disse tiltakene, at det er derfor... du ikke har fått influensaen og så videre. Ja, og folk har vært hjemme i stedet for å være ute og trene og få hjerteinfarkt, eller jeg vet ikke. Nei. Så der, man kan jo ikke si dette her helt sikkert, men det man kan si i hvert fall med en ganske stor sikkerhet, er jo at det ikke har vært noen sånn... noen store sånn overdødelighet. Nei, så har det ikke vært noen peak. Nei, og det har egentlig ikke vært noen veldig stor forskjell på det som var den forventet dødeligheten i Norge og Sverige. Den er jo litt forskjellig, men det har på en måte ikke vært noen av landene som har utpekt seg i noen sånn spesiell retning. Så det her er jo... Veldig mange som tenker at det er på grunn av at vi har isolert oss nå. Da. Ja, men hvis man på Sverige så har det jo ikke... Nei, der har de ikke vært isolert. De har ikke vært det. Men igjen så kan man jo ikke helt kanskje si det 100% sikkert, fordi at det er sikkert mange i Sverige som har vært redde for dette her også, og kanskje isolert seg eller gjort tiltak på egen hånd. Så det blir jo sånn vanskelig å si. Men jeg i hvert fall må jo bare nesten forholde meg til det som myndighetene sier. Ja. Det er jo vanskelig å gå så mye ut av på det. Og jeg har jo sjekket også myndighetens tall, og det virker jo ikke å være noen ting som tyder på at ikke de stemmer. Nei. Jeg synes jo egentlig veldig mye av det FHI sa helt på starten av den pandemien her, har vist seg å stemme i forhold til både det med dødeligheten på det her. Ja. De sa jo ganske fort at det var 0,12. Ok, ja. Og så har den blitt beregnet til å være litt lavere enn det etter hvert. Ja. Og så har de jo egentlig, de har jo ikke vært for disse nedstengingstiltakene heller. Så det, så... Men 0,12, altså... Skal vi spre frykt da? Nei, altså spør du meg, så synes jeg blir jo ikke... Blir du nervøs av det? Nei, jeg er jo ikke nervøs nå, men som alle andre så var jeg jo litt nervøs akkurat når du kom. Ja. Men igjen så kan man jo ikke på en måte gå heller og gå helt i hi, ikke sant? Nei. Fordi at det kommer noe som er farlig, fordi alle vet jo at uansett om det her hadde vært verdens farligste virus, så kunne ikke alle... Nei, alle politimenn vært hjemme fra jobb og vi må ha mat og, det, vi, ja. Må ha mat, ja. Og vi må samfunnet må jo fortsatt gå. Men det jeg kjenner på litt som vanlig borger, først så kommer på en måte denne det it, holdt jeg på å si. Mm. Og så var folk veldig anspente. Mm. Det var mye frykt. Mm. Så roer det seg ned. Mm. Og så kommer da den D-varianten ta det, ja. Og så spiker frykten opp igjen. Så da merker jeg, ok, da blir jeg litt stresset. Hvordan blir det der? Folk og unga mine går på skole, får de ikke vært med på turtrening mer. Mm. For dette går litt utover, ikke bare meg. Jeg er jo 44, så for meg er det egentlig, jeg har fått et liv. Mm. Men det er verre med det, så har jeg knottet min under. Og så begynner den ro seg ned, og nå ser jeg noe i avis at nå er det ny igjen. Mm. Nå er det... Så da kjente jeg at jeg liksom begynte å spenne skuldra litt. Mm. Så tenkte jeg, nå har de skremt med to ture allerede. Nå må jeg slutte. Ja. Nå må det bli det blir bare. Ja. For meg altså. Nei, det er liksom som du sier, og det tror jeg også er en sånn ting som er litt utbredt hos ganske mange. Da. At det er kanskje ikke nødvendigvis viruset man er så redd for, men at man er mer redd for konsekvensene av disse der tiltakene. Mm. Og man, ja, vi kan jo snakke i timesvis om hvor store negative konsekvenser det her har. Altså bare, jeg blir trist bare du sier det. Ja, altså tenk deg på barn hvor kanskje skole eller barnehage er den store delen av livet. Da. Du får kanskje ikke færre barnebursdag, du blir satt i kanskje isolasjon, ikke sant? Det er jo helt galskap for en aldersgruppe som... Ikke har noen som helst omtrent risiko for å bli, eller dø, eller bli veldig alvorlig syk av det her, da. Selv om det kanskje finnes eksempler på det, men det er jo, dette er trist. Det er jo 100% overlevelse for friske barn, ja. Og egentlig ganske mange unge folk. Og det er samme dødelighet i sted også, i tall. Det er jo sett med alle aldersgrupper inkludert. Ja. Men hadde du tatt ut... Altså det er jo nesten ikke dødelighet under 60 år.
Nei. Det er vel 3 stykker i Norge under 60 år som har dødd med covid. Ja. Og da vet jeg jo ikke hva som var resten av sykdomsbildet der. Nei. Men det at vi skal drive og herje med barn og ungdom på grunn av det her, når dødeligheten omtrent kun finnes i noe fra 70 til 80, men omtrent all er i 80 år pluss, det henger jo ikke på greip. Jeg kjenner jo noen som er voksne og har levd et fullt liv da, ja. Altså 60 pluss eller et eller annet. Ja. Og blant annet en av de personene jeg prater med sier liksom at ok, jeg har jo hatt livet mitt, og hva som tar meg, det vet jeg ikke. Nei. Men ikke begynne å kødde med unga. Nei. Altså, ikke få frykt av at min naturlige alder ebber meg ut, så ikke begrens livet til dem som skal vokse opp her nå. Nei. Og der tror jeg det er en del eldre som sier at liksom, ja, det tror jeg, og jeg tenker også for eldre som sitter på et gammelhjem, så tenker jeg, skal det her være de siste 2 årene av livet ditt? Sitte i situasjonen, barnebarna får ikke komme på besøk og ikke får noe klem, og vi skal, jeg vet ikke, jeg tror de fleste der heller hadde tatt og levd med den risikoen. Ja, jeg hadde i hvert fall gjort det. Ja, og jeg mener at døde, og jeg offrer livet mitt ja, uten tvil for at unga mine skal få en vett oppvekst. Det er jo det som er det å være voksen og ansvarlig egentlig da. Man, som en ansvarlig borger, så skal du jo gå foran, og du skal jo sørge for at barna dine får en trygg oppvekst. Er det ikke det jobben til pappa og mamma? Det er jo det viktigste av alt. Det er ikke så nøye med meg og deg egentlig, så lenge unga våre får nei, noe. Altså, vi skal jo ikke utsette oss for noe unødvendig risiko eller sånt heller. Men definere unødvendig risiko da. Ja, ikke sant? Og det her blir jo på et sånt der promillenivå som er altså, sånn statistisk sett helt ubetydelig for oss. Jeg tror i hvert fall sånn som jeg er mentalt satt sammen, da er jeg helt sikker på at du er på samme måte, og mest sannsynlig, alle som sitter og lytter her nå, er at hvis huset mitt har stått i brand, og barnet var inne, så hadde jeg løpt inn i den branden og offret meg selv uten tvil ikke for sant? Mine barn. Ikke sant? Og der er det ganske stor risiko hvis du løper inn i en brennende hus. Ja, ja, ja. Altså, så på en måte, ikke skyv unga foran oss i hvert fall, da. Ikke bruk dem som unnskyldning. Nei, ikke sant? Og det, men det her har jo vært liksom gjennomgående hele veien, at det har jo i hovedsak vært barn og ungdom som har blitt, det er dem som blitt herset med. Ja, ja. Det er jo ikke noen andre. De har jo ikke blitt noe herset med. Nei. Jeg har jo kunnet gått på jobben min, og jeg har fått lønna mi, og ja. Barna mine har hatt for så vidt bra de også, sånn totalt sett. Men jeg ser jo også det er andre steder også, sånn som inne i Oslo med, altså barnehagene hadde jo omtrent sånn der gittergjerder innvendig med adskilling av grupper og spriting av hender. Og, slutt opp da. Og ansatte med munnbind, og det er jo helt, jeg vet ikke hva man skal kalle det, men det virker jo mer som en sånn zombiefilm, men det virker som Men jeg tror du skjønner ikke før det går 2 skritt tilbake at du ser på nei, det hele, for når du står midt inne i det, ja. Så kommer det liksom gnagende på, litt der, litt der, litt der, ja. Og så bare neste øyeblikk så står du liksom på utsida gjerdet, og så ser du at ungen dine er gjerdet inn med hønsenetting. Ikke sant? Når er det vi så det sist, liksom? Ja, og så må man jo også etter hvert spørre, hva er det som er den vitenskapelige begrunnelsen for det her? Altså, hva er det den hønsenettingen forebygger av noe som helst? Altså, det er det som gjør meg så frustrert her, fordi at hadde noen av de tiltakene her hatt en sånn klar effekt, vitenskapelig bevist effekt, så kunne jeg jo vært for det. Ja. Hadde munnbind hatt noe å si mot å spre virus, så hadde jo... Nå må du være forsiktig med å snakke her, for nå... Jo da, men altså i noen situasjoner så hadde jeg jo syntes at det hadde vært fornuftig. Mm. Men tenk deg motsatt da. Hvis det her var skikkelig farlig virus, og så skulle du tatt på ansatte på et eldresenter munnbind i den tro, og la dem tro at nå beskytter vi dere mot virus... Og så oppfører de seg som normalt, ikke sant? Så det virker jo helt mot sin hensikt. Ja, du tror at du kan gå på kjøpesettet og ha hatt på deg en maske som følger deg bevist at kanskje ikke... Nei, og så hvis det med avstand for eksempel da, har en effekt mot å spre sånne her virus, så er det veldig dumt å ta på, altså droppe den regelen i bytte mot et munnbind som ikke fungerer. Ja. Så det er den der på en måte manglende vitenskapelige forankringer på det her,
som gjør det så frustrerende. Det logiske er jo på en måte at er du syk, så hold deg hjemme og varsle folk rundt deg. Vær forsiktig, så du ikke sprer det videre. Ikke sant? Det er det logiske. Ikke sant? Det er det ikke logiske. Ta på deg munnbind og bare late som ingenting. Nei. Det blir jo kaffetvist og god bingo. Ja. Og så det med både, og nå var jo til og med Nakstad måtte jo til slutt erkjenne at den der spriten på hendene var helt meningsløs. Ja, det så jeg gjerne også. Jeg prøver å unngå å se for mye på media, men jeg blir bare nervøs. Ja, men ja, så spriten altså, er ikke effektiv? Nei, og det er jo det ene, men det andre er jo at jo mer du på en måte bakterier da, jo mer du sprit du bruker, jo mer resistente blir du mot sprit. Det var jo en som hadde skrevet et innlegg her nå. Så nå risikerer man at man får noen sånne skikkelige epidemier med altså da, resistente bakterier, ikke sant? Som tåler brennvin? Ja, og så sånn med spriting av ting er jo forbeholdt sykehus og operasjoner, ikke sant? Ja. Men nå som alle skal holde på med det her, så utvikler vi jo bare mer resistente bakterier. Så da funker ikke brennvinnet på sykehuset mer? Nei, ikke sant? Det er det kanskje faktisk trenger det da. Og så i stedet for det så går vi rundt og spriter hendene på barna våre, så de mister den naturlige bakterieflorene og sprekker opp hud. Og så spør en maler som holdt på med løsemiddelskadd maler om hvordan det der fungerer. Hvilken dag er det i dag? Og så får ingenting. Altså, hva er det du skal forebygge med det her? Jeg skjønner ikke at folk ikke så det med en gang. Altså, nei, det er jo for... Det heter luftveisvirus. Det er fordi at hvis jeg sitter her og hoster, ja, så sprer jeg det gjennom lufta. Ja. Det er ikke sånn at jeg tar deg i hånda, og så får du virus. Nei, det er for at du puster på meg. Ikke, det er ikke hånda, det er pusten som gjør det. Ikke sant? Også, men var det ikke en tru på det at bakterier la seg på hendene, og så tok du på en pastapakke, og så spredde du sånne? Jo, men det har jo til og med det CDC i USA gått ut og sagt, at overflatesmitte, det skjer ikke med det viruset her. Ok, er det noe FHI sier, eller er det bare noen... Ja, FHI har jo også sagt det. Ok, så dette er ikke noe en indisk guru har sagt? Nei, det er ubestridelig fakta. For det må vi huske på nå, folkens. Altså, all mulig respekt, og viruset er tilfelle, og det er ikke det vi diskuterer her nå, men det er tiltaket. Ja. Og det du refererer til nå er da... Det kan du gå inn og vise meg på datamaskinen etterpå, ja, at det er skrevet fra myndighetene. Ja da. Ja. Og det her... Dette her jeg sier om sånne meningsløse tiltak, det er jo ikke. Det burde jo de som er veldig redde for viruset i hvert fall være opptatt av. Fordi de bør jo være opptatt av å beskytte seg selv. Og hvis de da lurer seg selv med å gjøre ting som er kontraproduktivt, så løper de jo en større risiko enn om de bare hadde tenkt. Så større fare er for å få kraftig bivirkninger av dette viruset, jo mer bør jeg egentlig lese om det, er det du sier? Ja, jeg tenker jo det. Ja. Ville du tenkt sånn hvis du hadde vært nervøs for det? Liksom? Altså, hadde jeg hatt en lungeskade eller et eller annet som gjorde meg veldig sårbar for det her, så ville jeg jo ha gjort det som hadde en vitenskapelig effekt. Ja, for å ta vare på deg selv. Jeg ville jo ikke bare tatt på meg munnbind, gått ut og blitt smittet. Nei. Og så sitte der og vært syk. Jeg ville jo prioritert å holde meg kanskje isolert eller på avstand eller ikke omgått så mye folk som er syke. Da. Mm. Og det med sånn asymptomatisk smitte også, det vil jo si at, man blir, altså, at man, en person som ikke har symptomer kan smitte andre. Ja. Det finnes det jo ingen bevis for. Altså det er jo vedkjent av alle myndigheter at det er personer som hoster og nyser som sprer smitte. Ok, ikke friske personer? Nei, så at friske folk driver og holder på med det her, det er jo, strider i hvert fall mot all etablert vitenskap. Ja, så igjen, fornuft, er du dårlig, følg deg hjemme. Ja, og så... Ta hensyn. Ta sprit på hendene, og så hilse med albuen. Det må jo være det dummeste tingen vi har klart å komme opp med. Det kommer enda nærmere da. Kommer jo hodene enda nærmere, og vi får enda mer utveksling av spytt. Det har jeg ikke tenkt over før, faktisk, men det blir jo helt kokos. Så da skal du liksom forhindre å få virus på hendene ved å ta ansiktet nærmere hverandre og prate sammen, og kanskje nys og hoste. Jeg vet ikke hvor de har på en måte tatt det der ifra, men det er jo helt vanvittig. En sånn helt sånn vanvittig og uvitenskapelig logikk som må ligge bak det her.
ja, jeg blir jeg er veldig opptatt av at så klart meg og mine kommer seg gjennom dette på best mulig måte. Så jeg ønsker på en måte å følge alle typer råd som kan hjelpe til det. Ja, ja, ja. Men nå er vi jo litt ute på tynn is på noen av disse rådene som kommer da. Ja, og det, man kan jo også etter hvert begynne å spørre om når man ikke har klart å få kontroll på det her på nesten 2 år. Ja. Og så skal vi fortsette med det samme. Det var det en Einstein sa? Var det ikke et eller annet han... Jeg mener det var en glup gubbe. Ja, det var det han sa. Galskap var jo... Definisjonen på galskap er vel å gjøre det samme om igjen og forvente et annet resultat. Stemmer, noe sånt. Ja. Jeg bare fortsetter ja, bare for med den definisjonen, for ja. Den er litt viktig å få med seg, fordi en ting er hva vi har nå, men en ting er hva vi også kan ha i vente, hvis ikke det her, den normale rettstilstanden blir gjenopprettet, sånn som det var før denne pandemien. Vi har jo vært gjennom at det må være et virus som enten er veldig farlig, veldig smittsomt, at det opptrer hyppig, eller at det kan gi alvorlige eller varige skader. Ja. Og de studiene som har gjort på det som ble kalt for long covid, da, altså ettervirkninger av å få et virus, det er omtrent på nivå som en influensa. Okay. Altså alle som har hatt influensa vet at man kan slite med det en god stund etterpå. Ja, stemmer det. Så utifra de kriteriene til hva som er en allmennfarlig smittsom sykdom, så mener jeg at det viruset her ikke oppfyller de kriteriene. Og det har jeg faktisk støtte i også fra både FHI og Helsedirektoratet, som har erklært at det her ikke lenger er en allmennfarlig, alvorlig sykdom. Hvorfor prater du om nye restriksjoner nå da? Nei, jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke hvordan... Kommer dette fra FHI, sier du? Ja da. Det er jo det samme som Danmark har gjort. Nei, det er erklært at det her ikke lenger er en alvorlig, allmennfarlig sykdom. Det kan ikke du ha skrevet noe sånn. Jo, det er bare å gå inn på og google på, så finner du det. Så jeg skjønner ikke hvordan den smittsomme... Hvor finner den dette på FHI? Altså, er det bare du kan gå inn på siden av dem og søke. Det er en sånn søkfunksjon, eller så ligger egentlig alt ganske enkelt lagt opp. Så dem skriver at dette, det løser ikke ut kriterier, men fortsatt så mener de at vi skal godta å bli sporet, eller altså få et godta et type koronapass, så at du må på en måte... Altså, jeg skjønner ikke hvordan de kan hjemle og bruke den loven her... Denne erklæringen om at det ikke var en allmennfarlig alvorlig sykdom, den kom etter at i hvert fall risikogruppene var vaksinert. Så det de mener da er vel at det ikke er en allmennfarlig alvorlig sykdom på grunn av at man er beskyttet av en vaksine. Da. Og det er bra at folk følger de rådene og føler de seg utrygge. Ja da. Og så for all del ta den vaksinen og så gjør du ditt for å sørge for at du holder deg frisk. Helt enig. Ja. Jeg skjønner ikke hvordan den loven her var hjemlet før vaksinen heller. Nei. På grunn av at anslagene var så lave. Men fair nok, la oss si at det var det. Men at man nå har vaksinert, og de som er sårbare er beskyttet, da burde jo ikke den loven her ha vært gyldig lenger etter mitt syn. Da. Nei. Har vi hatt noen sånne klare eksempler på der loven har gått inn og håndhevet den, og at det har gått ut over folk på noe vis? Eller sånn? Ja, det er jo masse eksempler på det. Det kan jo være alt av grunnleggende menneskerettigheter blir jo brutt med det her. Alt ifra nekte barn rett til utdanning, karantenehotell, det er jo en internering uten lov og dom. Folk som kommer reisende fra andre land som blir satt på karantenehotell. Du må være frisk og bli fortsatt satt på hotell. Ikke sant? Friske mennesker som... Nå må vi betale hotellet selv, tror jeg. Ja, det tror jeg Norge faktisk tappte en sak på, så staten må dekke de kostnadene der, men de måtte i hvert fall betale for det selv. Ja. Og her er det snakk om som regel friske mennesker som allerede er testet negativt. Ja. Og likevel så måtte de da sitte på de her... Driver med det nå? Nei, nå er det nok lettet opp litt på det, men det er jo en ting som kan komme tilbake da. Ja. Ja, de driver med det fortsatt, hvis du kommer fra noen land som har da høye smittetall. Og så sier FHI at det egentlig ikke er et problem. Nei. I forhold til altså, risikoen. Nei. Så det er jo helt åpenbart veldig mange negative konsekvenser her. Vi kan jo snakke om psykisk helse på barn, den fysiske helsa med idrett og treningssenteret som blir stengt.
Venner har lest at norsk ungdom har gått opp 5 kilo i snitt. Nei. Kroppsvekt. Da begynner vi å snakke faktisk en ordentlig pandemi da, av andre type følgeskader av det her. Ja, for det er jo hevet over hver tvil, og det er bare å gå inn og se på verdensstatistikken. Ja. Altså når det kommer til dårlig helse ja. med fedme, det tar ganske mye mennesker i døgnet også. Ikke sant? Og så blir man jo kanskje sånn som man ser nå da, hvis den grunnhelsa i befolkningen blir dårligere, ja, selvfølgelig blir man mer utsatt for forskjellige virus. Så det blir jo en sånn utsettelse av problemet som en eller annen dag kommer til å komme. Fryktelig lite prat i denne runden vi har vært gjennom her om tiltak du kan gjøre for eget immunforsvar. Da. For det har jo følt oss noen 100 millioner ja, år. Ja. Ja, så det er fundamentet at du og jeg sitter her nå. Det er jo for at vi har et immunforsvar. Vel, så hadde vi jo kunnet tatt på bordet her, ja. Og så har vi vært ferdige. Ja, ja, ja. Men det savner jeg også, at tante Erna ikke har dyttet frem noen folk som kan litt om dette der, da. Noen leger, ernæring, vitaminer, mineraler. Jeg vet at det er ikke løsningen på alt, men det er jo ikke helt bortkastet for å holde seg i form. Da. Nei, og det har jo en del studier også vist, at de som blir alvorlig syke eller dør av korona, nesten i alle tilfellene har alvorlig D-vitaminmangel. Ja, det har jeg hørt pratet om ganske lenge. Ikke sant? Men det er jo ikke noe råd om å spise mer fisk, eller ta tran, eller ta tilskudd av D-vitamin, eller spise annen mat som inneholder det her, ikke sant? Ja. Eller trene da. Man har jo stengt ned treningssenteret. Ja, for hvis du skal være i risikogruppa, hvis jeg tenker riktig da, så handler det om at jeg har en genetisk sykdom, eller jeg har på en måte ikke tatt vare på kroppen min på en vis, som gjør at jeg havner i en. Mm. Altså sånn, hvis jeg er i superdårlig form, veldig, veldig overvektig, har ikke et immunforsvar som funker ordentlig, på grunn av at jeg bare spiser grandiosa, drikker Coca-Cola, og ikke får med noe av det kroppen trenger, Nei. Så havner jeg i en risikogruppe. Ikke sant? Så det må være litt å prøve. Altså, vi kan ikke la unga våre gå opp i 5 kilo snitt. Nei, ikke sant? Men det som er disse som er utpeker seg som risikogruppene, i hvert fall i Norge, det er jo de samme som er i risikogruppen for influensa hvert år. Ok. Og det er jo i hovedsak da ikke-vestlige innvandrere, folk som er mørke i huden, fordi at de lever i et land som ikke gir dem nok sol, D-vitamin produseres jo i huden. Ja. Jo lysere du er, jo lettere produserer du D-vitamin. Ja, for det er vel noe melatonin, og så bruker du kolesterol, og så blir det D-vitaminer gjennom sol, er det ikke så? Ikke sant? Ja. Og så er det eldre folk som også har det av ulike grunner. Overvekt også er jo en ting som gjør at du fort kan få D-vitaminmangel. Mm. Men hvor er på en måte omsorgen for de her da? Får de ikke beskjed om at de bør få i seg noe? Nei, altså FHI også lagde jo en sånn influensarapport for noen år siden, hvor de anslo at 90% av ikke-vestlige innvandrere i Norge hadde kronisk D-vitaminmangel. Og bare som, jeg er jo litt interessert i kosthold og sånt. Ja. D-vitamin, nå blir det kalt det D-vitamin, det sier de at det er som borderline, det grenser over til et hormon som påvirker immunforsvaret ditt. Mm. Så hvis D-vitaminene ikke er i orden, folkens. Da sliter du med å produsere hvite altså blodlegemer, da, som er en veldig viktig del av det. Ja. Så det er... Men der har jeg ikke sett noen kampanje VG på, at ta vare på... Ta deg en slurk tran. Ingenting. Men da kan jo tran tjene penger på det. Jo, de gjorde faktisk studier på å gi tran i forbindelse med forebygging av covid. Ja. Akkurat hvordan resultatet ble, det er jeg ikke helt sikker på, men... Det er ikke sånn kjempedyrt da, hvis du kjøpte en flaske tran. Nei, ikke sant? Også, jeg vet ikke hva bivirkningen er på det, men jeg tror ikke det er sånn at det er noen fare for at du... Nei, det blir jo kanskje litt for sterkt da. Er ikke det de sier på reklamen? Ja, stemmer. Så, nei, så det er ikke noe farlig å anbefale folk å ta en slurk tran om morgenen? Nei, det tror jeg vi kan... Vi driver ikke med... Selv med vår bakgrunn så tror jeg vi kan gi den anbefalingen der å være på en ganske trygg grunn. Ja. Jeg fortsetter litt. Ja, det blir kanskje kjedelig å høre på som oppramsing av paragrafen, men... Det er litt... Jeg er interessert i, for det blir bare mye tåkeprat imellom fra min side. Men nei, da, vi må ha litt... Vi må utfølge litt, så ikke det bare blir sånn tørr jus her. Det er jo noen sånne grunnleggende krav også da, til når da, disse tiltakene kan iverksettes. Ja.
Det første kravet er at det må være en klar medisinskfaglig begrunnelse for tiltaket. Okay. Det vil si at det må være helt åpenbart at det tiltaket her faktisk har en effekt. Ok, altså da må det være leger, forskere, som ja. Flere av dem, ikke en, men flere må kunne en klar. Det skal være så klart som... Som dagen. Ja, omtrent. Ja. Ikke noe at vi tror. Nei, du kan ikke bare pålegge folk å gå med en banan på huet, og så skal det, og så går det. Men det er kanskje det neste som kommer, jeg vet ikke. Tiltaket skal være nødvendig. Ja. Det vil jo si at man kanskje kunne begrunne tiltak utifra innleggelsestall på sykehus, for eksempel. Ja. Men nå har jo kapasiteten i hvert fall holdt seg frem til nå, selv ja, om man jeg, ikke har... Ja, men det er at det er kaos noen sted? At det ja, er på bristepunkt og sånne ting? Eller hva? Ja, altså det er jo også... Det er jo et sånt problem hvert år i disse sesongene at altså helseforetakene ikke er dimensjonert for disse store svingningene da, av pasienter, at det er færre kanskje på sommeren og blir flere på høsten og vinteren. Men det her er et problem som har vært i systemet i mange tiår. Ja, for jeg leste en artikkel som dere har på siden deres, og der var det en eller annen dude, en eller annen glupping til noen lag, som mente at helsesystemet, helsevesenet, skal tilpasse seg befolkningen. Det er ikke befolkningen som skal tilpasse seg helsevesenet. Ikke sant? Er det noe folk kan være uenige om, eller synes vi at det er greit? Så hvis vi på en måte får et eller annet som skjer at folk får fryktelig mye blodpropp og sånne ting, så kan vi ikke bare si at slutt å få blodpropp. Altså, da må helsesystemet. Ikke sant? Jeg vet ikke, vi har garantert sikkert bygd opp litt mer og gjort klar for dette her og rustet opp. Nei, man har jo ikke det. Og man har det må jo, de gjøre, det er jo jobben deres. Ja, men man har jo færre intensivplasser nå enn man hadde i starten på pandemien. Hæ? Men det her går jo tilbake til politikken, ikke sant? At man ikke får noe valg. Altså det er ikke sånn at, si det hadde vært en tradisjonell politisk debatt da. Mm. For eksempel Høyre ville ha smittevernstiltak, mens Arbeiderpartiet ville bygge ut sykehusplasser. Så kunne man stemt på den strategien man selv ønsket, men det har jo ikke vært sånn. Har det ikke det? Nei, det har jo ikke vært noen diskusjon om disse tiltakene. Eller, så vi har ikke øka intensivplassene under... Nei. Ingenting. Nei, jeg var sluttet på. Dette blir bare for dumt. Skal jeg hisse deg litt ordentlig her, så kan du jo legge til at Ullevål sykehus er jo fortsatt i vei med, altså nedleggingsplanene der er jo fortsatt, de står jo og går, skal fortsatt legge den ned. Altså, så nei, altså, her er det folk som bør få sparken, liksom. Ja, altså, jeg kan ikke si meg uenig. Unga mine skal ha hjemmeskole, eller har hatt da. Ja. Og aktiviteter har vært borte, og så bygger du... Nei, altså, han Bent Høie sa vel at vi kan ikke bare la folk bli syke. Vi kan ikke kjøre den strategien der, bare la folk bli syke og behandle det. Og så det er en ren strategi å ikke ordne... Nei, jeg vet ikke om det er en strategi å ikke ordne opp i det, men de kunne i hvert fall ikke la spritten altså, ruste opp og ta en sånn midlertidig bølge. Ja, men de visste, altså uavhengig hvor godt vaksinen funket, så klart det har hjert for kjempemange, men uavhengig av det så visste vi jo ikke det til å begynne med. Så nei, da måtte, så lenge vi ikke visste ikke at det var en sånn suksessen var, så må vi jo fortsatt bygge sykehusplasser. Ja, ikke sant? Og det her er også litt sånn... For nå er det jo bare å ta vaksine hver femte måned, så går det bra fremover. Jeg tror det blir hver tredje. Hver tredje? Ja, for de prater på fjerde nå, ja, var det? Ja, kanskje, ja, nå skulle vi begynne på fjerde i mars. Ja, altså det tredje kommer nå, og så er det fjerde i mars. Ja. Så, det er jo noen kroner der også som vi kunne... Ja, ja og så jeg synes jo det er litt sånn frustrerende da, at sier vi som kanskje ikke er så veldig redde for det her da, vi som tar det, som puster litt med magen og ikke er sånn overhysteriske på det. Ja. Det er vi som er kritikerne av systemet. Men de som burde vært kritikerne er jo de som er kjemperedde for det her. Ja, men du mener jo at jorda er flat, gjør du ikke det? Så lenge du er kritisk. Den er ikke flat, den er hul. Det er hul, ja. Ja, så bor det sånne grønne menn inne der. Ja. Men tenk deg på de som, hvis du hadde vært kjemperedde for det her da, ja. Og så har du... Da skal jeg i hvert fall ha sykehusplasser. Ja, du burde jo ha stått og demonstrert for utvidet intensivavdelinger på hvert eneste sykehus. Men de som er veldig redde for det, de virker jo ikke som de er engasjert i det helt tatt. Hvorfor ikke? Nei, jeg aner ikke. Det virker som de har en sånn... Du har en psykolog, eller? Sånn, ja, det får bli neste episode. Men det virker som de bare har en sånn helt sånn blind tro på at det vi holder på med nå fungerer. Ok.
greit. Og det er jo vanskelig å si det imot, fordi at det er jo ikke masse folk som ligger på sykehus, og sykehusene er sprengt. Ja. Så du kan jo tolke det til at det fungerte. Ja. Men hvordan hadde det vært hvis man ikke hadde gjort noe? Jeg tror det hadde vært ganske likt. Ja. Men i og med at man ikke har... Men vi, la oss si at vi bygger på da, slenger på noen brakkerigger, og så vi tar noen sånne midler og bygger på litt rann. Og igjen, så jeg er ikke skarpest i skuffen, så får alle like høre på meg, men jeg er ganske sikker på forhold til den, all den pengestøtta og nedstegninga. Ja. Så har vi flyttet noen av de pengene der til å bygge ut. Vi har fått laget en annen sykehusseng, det er ganske sikker på. Jeg tror kanskje hadde fått råd til to, kanskje to. Ja, jeg lurer på, for vi har brukt noen kroner på det her. Ja, det er vel sånn samlet sett 550 milliarder, cirka. Ja, det er for store tall, men jeg klarer å sette hu rundt. 550 000 millioner for en seng da, kanskje lake nå. Ja, det må bli, ja. Ja, ikke men, sånn, men ikke sant, men, nå bruker vi tilbake til det å prioritere ressurser da. Så har vi jo, det er jo prioritert ressurser. Det er jo prioritert å bruke ressursene på den måten vi har brukt det nå. Ja. I stedet for å prioritere det på å ruste opp sykehjemsplasser. Men det er sånn, noen ganger så er jeg jo enig at det går all the way i en eller annen retning, men hvis det er sånn risiko da, så er jeg veldig sånn fan av at jeg må sprøye risikoen litt sånn her, så at jeg ikke putter all mynten i et eller annet som jeg ikke vet nok om. Jeg har trua på det, men jeg vet at jeg kommer til å kunke, eller gå gærlig hvis det går gærlig. Og da prøver jeg liksom også å tune litt rann på det her da. Og det håper jeg også at myndighetene tenker på da. Ja, jeg tenker jo det er jo en sånn forsvarlig forvaltning da. Hvis du tenker på ditt eget liv, så er det jo dumt å legge alle eggene i samme kurv, ikke sant? Det er jo lurt å spre det litt utover. Det blir jo litt sånn som det er nå om dagen da, så hvis du bare sier at nei, jeg satser alt på elektrisk fyring i huset mitt. Ikke sant? Og så bare kaster jeg ut pipa. Ikke sant? Hadde ikke jeg kunne fylt med ved nå, så hadde jeg slet det. Ikke sant? Det strømper jeg. Ikke byen engang. Nei, ikke sant? Nei, jeg vet det. Og nå har man jo satt seg alt på det her. Politisk sett så har man jo satt seg alt på at den vaksinen skal fungere. Ja. Og det skal stoppe pandemien. Og det er ingen andre... Man har ikke hatt noen alternative planer i forhold til det. Nei. Så hvis den ikke fungerer nå, hvor lenge til... Hvor mange vaksiner skal man ta? Hvor lenge til skal det holde på? Altså det er det Holden-utvalget som leverte innstillingen ganske tidlig, de som da skulle da, på en måte granske eller overse den covid-håndteringen. Da. De har jo anslått det her å vare til minst 2024. Det samme har jo også Verdensbanken, 2025. Så jeg tror jo at de fleste som styrer det her, de har nok skjønt at det her kommer til å vare mye lenger. Ja ok, måten, altså de trodde ikke at de tiltakene vi tok nå, at det stoppet det på et år. De var forberedt på at det kommer til å vare lenger. Ja, og det er jo, synes jeg, da, en sånn ganske sånn uærlig og ganske sånn skadelig form for kommunikasjon. Å drive og hele tiden love lys i enden av tunnelen, og så blir det ikke det. Så denne gjenåpningen som jeg hadde nå i sommer, folk blir lovet at nå er ting tilbake til normalen. Ja. Nå har de ikke hørt på, nå har de ikke følt pipa våre, så nå er det normalt, og så begynner de å skremme oss nå. Og så begynner de å skremme oss nå igjen, med nye varianter og vaksiner som ikke fungerer. Ja. Og så skal vi kjøre den runden her en gang til. Da. Så du får jo en sånn psykisk berg- og dalbane, som er mye mer belastende. Jeg er redd for mange av dem som driver næringen, for det... Så lenge du på en måte har gullrota foran dem hele tiden, da, så har de klart å holde ut. Men hvor mange ganger skal vi på en måte stenge ned og ordne og styre før de gir opp? Ikke sant? For det er liksom sånn, det er ganske tungt for dem som driver. Altså, de lever på luft. Ja, og det virker jo som at det er en sånn veldig liten respekt for det arbeidet de gjør, eller de bedriftene de driver også da. Det er jo ikke noe, det kan du si for alt med det her, altså informasjon og når ting skjer, hvor fort ting skjer. Det er jo ikke noe, sånn som gjenåpningen blir jo liksom annonsert kort tid før, ikke sant? Det er jo ikke noe langsiktige planer eller forutsigbarhet for de som skal drive og tilpasse seg det systemet her. Ja, for denne informasjongreia, det var jo i starten da, jeg var fryktelig frustrert. For
garantert ikke riktig oppfattet, men sånn jeg oppfattet det, at vi stod overfor et eller annet, sånn, det hundretusener av mennesker. Det var det inntrykket jeg fikk. Og så var det mye vaggel, men da tenkte jeg, ok, sånn er det, og sånn blir det. Nå må vi alle brette opp armene, så må vi bare tåle dette her. Sånn er det. Og så går det 2-3 måneder, så var det ikke det inntrykket jeg hadde fått da, nei, gjennom mainstream media, at det bare lå og fløt folk på gata. Og da tenkte jeg sånn, ok, men nå tar de bra. Vi var skikkelig harde til å begynne med, for det kunne vært ordentlig stygt. Viser heldigvis, takk og pris, det ble ikke så stygt. Ja. Men så forsvant ikke nei, begrensningen. Nei. Og da begynte jeg å slite litt med det hele. Jeg hadde det akkurat likt. Jeg tenkte jo når det kom, så var de jo veldig sånn lite bekymret da. Ja. Det var jo ikke noen som stanset noen innreiser til Norge eller noen tiltak eller noen ting, og plutselig så kommer der flyet fra Østerrike med disse som har vært på afterski. Ja. Og da ble det jo plutselig helt sånn vanvittig trøkk på det her. Og da, sånn som du sier da, når de reelle tallene kom og man så at ikke det var så farlig som først antatt, da tenkte jeg sånn, ja, nå, så bra, da er det tilbake til normalen. Men da, det var da vanlige folk gikk helt... Men, i angst da. Som etterforsker, bare igjen, jeg sporer av, beklager. Det er en av de tingene som jeg ikke forstår. Det har blitt sånn fyfy å prate på, hvor er dette kommet fra, hvem er det som har drevet seg ut her? Ja. Men er det et organ som er et tverrsnitt av landet på denne kloden her, som står for etterforskning av det? Og jeg er ikke dum i huet, så jeg skjønner at dette har kostet så mye penger, så vi kan ikke legge skylda på noen. Men hvis dette ikke skal skje igjen, så er det noe crazy forskere eventuelt, eller hva det nå enn er, eller om det er, gudene vet, i hvert fall så må vi komme til bunns, hvor, altså vi må etterforske på en grundig måte, på en sånn måte som vi vet at det ikke er bias, at det er flere involverte, finne ut hva det som har skjedd, hvorfor skjedde det, og sørge for at det ikke skjer igjen. Ja. Men hvorfor hører vi ikke noe mer om det? Nei, jeg vet ikke, jeg er jo... For det må jo være litt sånn at, altså, ja, om vi ikke skal arrestere noen for det, eller bøtelegge noen for det? Nei da. Så må vi bare se, dette kan ikke skje igjen, folkens, for sånn kan vi ikke ha det. Nei, men jeg tror egentlig vi aldri kommer til å få vite opprinnelsen på det her, for jeg tror heller ikke at det her er noe sånn der laboratorieskapte virus som har slippt ut av kineserne for å lamme verden. Jeg tror ikke det, for det... Nei, jeg tror ikke det har skjedd med vilje. Nei, eller med UL, men altså, uansett hva det er. Så, så, men vi må finne ut uansett da. Ja, det kan gå til henne. For hvis det er liksom noen grotter en eller annen stand, som har, hvis det er et eller annet oppe i Trysilfjellet som har et eller annet som er helt sykt, som kan ødelegge eller være, så lyter vi finne ut av det, og så må vi sørge for at det ikke kommer ut derifra. Er du ikke enig i det? Jo, men det er jo også tilbake til hvordan man tester og diagnostiserer det her. Så tror jeg det er ganske mye vi ikke vet. Man har jo funnet... Altså, i Italia så fant man jo spor av det viruset her i noen sånne vannprøver og kloakkprøver fra 2017. Ok. Så sånn, ikke at jeg mener det her, men sånn basert på alle tall og alt som er, dødelighetstall og sykdomstall og ting verden over, så er det kanskje ikke så mye etterforske. Så kan man jo sånn teoretisk sett ikke utelukke at det her viruset har vært i verden i mange, mange år. Før, at man kanskje ikke har merket det. Man har kanskje tenkt at dette er årets influensa, det er helt sikkert, men jeg tror man vet såpass lite om det her, at det er veldig vanskelig å peke på noe som helst. Å peke på at det, hadde kineserne slippt ut det her med vilje, tror jeg ikke de hadde slippt ut rett ved siden av laboratoriet på en måte. Nei, den ser jeg. Det blir for dumt, ikke sant? Og hadde man, jeg tror også det, ja, det blir jo bare spekulasjon, men hadde det vært en sånn lekkasje, så tror jeg det hadde dekket det til for alt de kunne. Ja. For jeg tenker at inntil man ikke vet, så får man bare gå utifra at det her er heldigvis et virus som ikke er verdens farligste, og så må vi bare lære oss å leve med det. Mm. Det er ikke noe annet man kan gjøre, og det å drive opp, på en måte peke finger på noen, det tror jeg ikke man har tjent med uansett. Hvordan løser det egentlig med spanske sjukker? Jeg vet i hvert fall at de la folk ut i solsenger, som la på feltsenger i sola, ga dem D-vitaminer. Ja, ja. Men ble hele verden vaksinert og ordnet opp da, eller hvordan funket det? Nei, nå kjenner ikke jeg så godt til. Men der var det ganske mye folk som gikk, for det var en reell en, liksom. Ja da.
Så men klart at verden har jo gått litt videre siden den gangen da. Ja, for... Både i forhold til hygiene og helsestell og medisiner. Så du har vært borte det før på en måte da, ja, det, verre tilfeller. Jeg vil jo tro det, absolutt. Ja. Og man har jo kommet seg videre. Ja. Det har jo, verdens befolkning har jo faktisk økt siden den pandemien her kom. Ganske dramatisk. Så jeg tror ikke det noe fare for at menneskeheten kommer til å dø ut med godt det første. Godt er det. I hvert fall ikke på grunn av det her. Nei. Men, sorry, jeg fortsetter litt. Vi har vært igjennom at det skal være nødvendig. Og så skal det være også forsvarlig. Det vil si at det må være tjenlig etter en helhetsvurdering. Ja. Og da kan vi jo begynne å vekte litt på skåla da. Hva vi tjener på det her regimet, som mest sannsynlig har ganske liten innvirkning på den smitta uansett. Den smitta den skjer stort sett i familien, fordi man er tett på hverandre. Ja. Så det å drive og stenge ned sportsbutikker eller alt mulig annet rart, hvor mye smitte har man egentlig begrenset? Hun, Mette Kallager, hun hadde jo et sånt prosjekt med å prøve å da si noe om for eksempel hvor mye smitte som var på treningssenteret. Ja. For å da kunne si noe om, er det faktisk noe smitte som blir stanset ved at vi nå stenger det treningssenteret her? Eller burde vi la det være oppe med da kanskje noen restriksjoner da, ja, i forhold til avstand eller litt sånn. Men det blir jo ikke, noe, gjort noe videre med, ikke sant? Så det er ingen som kan si egentlig nesten noen ting om hvor smitten skjer ute, eller om vi har i det hele tatt klart å stoppe noe smitte med å drive og stenge ned alt mulig. Hvis du står i en sportsbutikk og kjøper sko og går 3 meter fra alle andre, så er det jo begrenset hvor mye du smitter uansett. Så må vi huske på det at dem som er mer eller mindre avhengig av å trene, da, altså, det har veldig mye å si på den mentale helsa. Altså, det er en veldig stor del av livet. Da. Ja. Altså, det er ganske mange, men hadde du på en måte sagt nå at nei, ingen får lov til å gå på ski i påsken, ja, så hadde det blitt ganske store reaksjoner. Ja. Og det er jo samme inngrepet, bare at du liker å gå på ski, og en annen enn liker å være på et senter. Ja, ja. Altså, det inngrepet er det samme. Og da må det jo være hensiktsmessig å gjøre det inngrepet. Ikke sant? Og så hvis vi ser på folkehelsa totalt, da, ja, hva taper vi på at 2 millioner nordmenn ikke trener på treningssenter, mot at hvor mange smittetilfeller har vi faktisk forebygget med å nekte de her folka å trene? Ja. Der er det ikke noen tall. Nei, hvis man ikke kan si noe om det, så har man ikke hjemmel for å bruke loven? Nei, jeg mener jo at man ikke har det i det hele tatt. Fordi helhetsvurderingen her er jo altså skadende på folkehelsa på det her. Kan vi nå se på det psykiske, fysiske, hva vi taper av penger, ja, alle ressursene som kunne gått til gode tiltak som vi brukte på det her, sett imot da 1000 som har dødd med covid. Ja. Så, selvmordstall da, hvordan ligger vi der? Nei, det har ikke vært publisert som jeg har klart å finne for i år. Nei, for jeg har hørt noen prate på at det har skjedd ting der også. Ja, det er mulig. Jeg har hørt at det ikke har hatt noen sånn veldig store utslag i Norge. Så bra. Men jeg leste vel at i USA, en del stater, så er det vel 1 av 4 unge som går med selvmordstanker eller noe sånt. Ja. Så, nei, det er jo klart at det her er jo helt sånn totalt demotiverende å drive og gå igjennom. Og det å drive og leve med frykt sånn over så lang tid, det er jo ikke noe som er mer skadelig enn det. Men frykt er ikke bra. Nei, altså, det er jo ikke, frykt og stress er jo det mest skadelige du kan påføre kroppen. Ja. Både psykisk, men også det skjer jo en fysisk reaksjon med utskillelse av kortison, og kroppen går jo i en sånn alarmmodus over lang tid. Hjelper ikke på hjerteinfarkt, for å si det sånn. Nei, jeg tror ikke den hjerteinfarktstatistikken blir så pen av det her. Nei, for hvis du har jobbet knallt efter 10, 15, 20 siste årene, og du har på en måte allerede brent lyset litt i begge ender, og så går du rundt med økonomisk frykt, ja, og stress, ja, så hjelper det i hvert fall ikke da. Nei, ikke sant? Og så bare på sånne tiltak som blir rettet ned på sånn individnivå også, tenk deg barn og ungdom, kanskje du må sitte i ukesvis i sånne hjemmeisoleringer eller karantene, fordi at noen på skolen eller sånn har fått påvist smitte. Man kan jo ikke behandle barn på den måten her.
de blir jo helt traumatisert, vil jeg tro, i hvert fall hvis foreldrene da veldig sånn redde ja, men, for det her og følger opp. Ja, og så unge er grisenervøse for å være av dem som har det ja, for å bli sant? Mobba, ikke sant? Ikke sant? Så det at man ikke klarer å se konsekvensene på sånn helt kort sikt, det er kanskje forståelig, men vi er jo voksne ansvarlige folk her, så vi må jo klare å kunne se ting litt lenger, ikke sant? Og ta vare på unga våre. Ja, men jeg synes det begynner å bli på, liksom på flere fronter at folk ikke klarer å se lenger enn et par dager fram. Nå snakket om strømprisen i sted. Hva var det folk trodde når de bygde masse kabler til utlandet og ikke øka produksjonen her hjemme og skulle elektrifisere oljeplattformene? Trodde de at det kom til å bli billigere? Jeg bare skjønner ikke at folk altså, ikke klarer å se på en måte konsekvenser på litt sikt. Og det også skal vi jo ta litt mer på smittevernsloven etter hvert. Ja. Hvor mye ting som egentlig den kan finne på, eller hjemle da, ikke sant? Ja, og så er det noe, kan noen... Altså smittevernsloven er jo, virker jo som er basert på liksom å forhindre en sånn der zombie-virus, ikke sant? Der alle blir... Hvor drøy kan smittevernsloven være? Ja, den er ganske drøy, skjønner du. Er det? Ja. Er det sånn at du kan få meg til å bli stresset her nå? Jeg tror det hjerteinfarket ditt nærmer seg med et par år hvis du først på en måte helt skjønner... Give it to me. Hvor drøy kan den være? Jo, ikke sant? Den er jo drøy, men den skal jo være regulert av disse tingene som vi har snakket om nå, ikke sant? Ja, ja. Den skal være forholdsmessig og tjene etter en helhetsvurdering. Og ja, altså, selvfølgelig er det zombier som går rundt... Og spise gjerne på gata, så ja. Må du kanskje fange de og isolere de og tvangsvaksinere de, ikke sant? Ja, ja. Men da er jo det forholdsmessig. Okay. Men det er jo når man bare blåser i hele forholdsmessighet og med den medisinske begrunnelsen og alt det her, ja. så er jo det her en sånn der blankofullmakt som gjør at man kan gjøre ting som man aldri tidligere egentlig har forestilt seg hadde vært mulig i Norge eller i et vestlig demokrati, ikke sant, i det hele tatt. Nei, jeg kan jo begynne da, jeg plukket ut noen sånne paragrafer som kan være interessante for folk, og bare for å se liksom litt hvor romslig den loven her egentlig er. Og det er flere paragrafer som man kunne tatt med her, men du har jo paragrafer som da opphøver leger sin taushetsplikt, ikke sant? Det er jo egentlig en streng, ja, i forhold til smittevern. Okay. Så kan jo alle taushetsplikter bare oppheves. Og det er jo, som pasient hos legen, så har jo du vanligvis et tillitsforhold til at det du forteller blir der, men er det da mistanke om smitte av en sånn her sykdom, så kan jo legen da bare uten noen hinder varsle kommuneoverlegen, da, som du da er ansvarlig for, at det blir satt tiltak overfor deg hvis du er mistenkt for å ha det viruset her. Ok. Og så er det også viktig å huske på det med, altså det med PCR-testen, eller hurtigtesten. Mm. Det har jo aldri vært en sånn eksakt måte å diagnostisere sykdom på. Det har vært et hjelpemiddel. Det er ikke en blodprøve, liksom? Ja, du kan vel, jeg tror du kan bruke den på blod også, men det som i hvert fall... Sånn som du ble brukt tidligere, så er det jo et verktøy som kan hjelpe helsepersonell til å diagnostisere en sykdom. Så sier du kommer med et gitt sett med symptomer, da. Hoster eller nyser eller hva det er, ikke sant? Og så, ok, greit, da kan vi teste deg. Og hvis du treffer på de her genkodene, så er det en viss sannsynlighet for at du kanskje treffer på et influensavirus, eller et covid-virus, eller et annet virus, eller i verste fall så har du kreft, ikke sant? Ja. Så det gir jo legen en sånn pekepinn på hva det kan være. Ja. Men det er jo ikke sånn at man skal bare... Det her blir jo en sånn sannsynlighetsberegning til slutt. Summen av alt, symptomer pluss det her. Så hvis du er positiv der, så skal du egentlig sjekke nøyere. Ja. Det er det det betyr, egentlig. Da skal vi sjekke nøyere på det og det. Ja. Men du blir ikke satt på kreftmedisin. Nødvendigvis, ikke sant? Uten noe mer diagnose. Nei. Men sånn som det blir brukt her nå, så er det jo sånn som til og med det ble sagt på den debatten med Hans Hartersvein. Ja. Kjører du det på høyt nok? Altså høyt nok antall sykluser, det vil jo si at du da ganger opp det stoffet du, eller disse genkodene da, som du søker etter. Nok, så kan du jo få positivt på alt. Ok.
Så det her testsystemet, det kan jo misbrukes. Jeg sier ikke at det, at det gjør det, og ifølge de som tester i Norge, så er de positive. De er positive. Ja, fordi de kjører det på såpass lavt nivå at man bør kanskje ha tiltro til det. Ja. Men får vi en sinnssyk diktator som styrer det landet her og har lyst til å bli kvitt folk, så er det jo ikke noe vanskelig å kjøre den testen på, et høyt antall sykluser og definere det som smitta. Ja, ja. Som sagt, det er ikke det jeg sier at det har skjedd nå, men nå snakker jeg om potensialet for hvor ille det kan gå. Av de paragrafer de bruker nå. Ja, ved å ha et sånt her lovverk da, som man ikke tar disse vurderingene i. Paragraf 3.1, plikt til testing. Det vil si at foreldre plikter å medvirke til at barna testes. Det vil si det... Det er ikke noe valg du har, om du ønsker å teste deg eller ikke. Så hvis du ikke ønsker å teste deg, men du bare sier at jeg har lyst til å bare være hjemme, jeg skal ikke ut på noen ting, jeg skal bare være hjemme, så har du ikke noe å si. Du er pliktig til å teste deg. Du skal plikte deg hvis du får beskjed om det. Ja. Og så har du også en hjemmel i paragraf 3.2, hvor da du kan pålegges at alle arbeidstakere skal testes. Ok. Det vil jo si at i prinsippet så kan du bli pålagt og bli testet hver dag, eller... Egentlig i prinsippet flere ganger daglig. Det må du finne deg i. Blir du syk av noe annet, så er det krav til at du... Eller det kan du kan bli pålagt krav om at du må teste deg for å motta helsehjelp. Det vil si at du får ikke helsehjelp før du har testet deg for sykdommen. Ok, så hvis jeg på en måte knekker armen, ja, så kan de pålegge meg og teste meg for noe helt annet før de i hele tatt gir meg gips. Ja. Og det er jo også sånn... Altså, der tenker folk at ja, men det er greit. Vi må få stoppet der. Ja. Men igjen da, så er det det at du driver og pålegger folk å teste seg for noe som de kanskje ikke har symptomer på, ikke sant? Ja. Det med den testen her er jo definert som et medisinsk inngrep, og en medisinsk inngrep forutsetter samtykke fra pasienten. Mhm. Så det her er jo et inngrep egentlig i den grunnleggende rettigheten du har til å velge din egen medisinske behandling. Da. Yes. Så kan vi snakke litt om vaksinering. Det kan jo bestemmes at hele eller deler av befolkningen har plikt til å motta vaksine. Hva gjør de da hvis jeg er den type av som ikke vil ha det? Si at nei, glem det, jeg skal ikke ha det. Kan du komme og arrestere meg liksom og altså, er den så åpen? I paragrafen så er den jo så åpen. At da kan jeg bli lagt i jern? Ja, altså, da er vi tilbake til den med zombien, ikke sant? Ja. At hvis du har fått et zombievirus og du har blitt en zombie, ja, så kanskje vi må fange deg eller skyte deg med en sånn vaksinepistol, ikke sant? Ja. For å få deg normal igjen. Ja. Men det er jo en forholdsmessighetsvurdering. Ja. Men når man bare blåser i den, på alt annet, hvorfor skal man ikke bare blåse det på den her? Hadde du følt deg komfortabel å gå inn i et privat hjem, hente ut en familie med barn og tvangsvaksinere dem hvis de var friske og passet seg eget liv? Hadde du syntes det vært ok? Altså, det spiller egentlig ingen rolle om jeg hadde syntes det vært ok eller ikke, for det er en plikt jeg hadde hatt til å gjøre. Fraskrive deg å være med på det? Den jobben, så må du gjøre det. I prinsippet, ja. Altså, du kan jo fraskrive deg det, men da vil du jo til slutt ende opp med en eller annen form for ordinekt og få sparken, da. Ikke sant? Og jeg tror jo at problemet her er jo, altså man kan ikke basere systemet på at hvert individ skal ha såpass høy etisk standard at man ikke blir med på sånne her. Det kan du jo bare se tilbake på historien på. Ja, altså vi har jo lobotomert folk. Vi har lobotomert folk, og vi har jo sendt jøder i konsentrasjonsleire, og det har jo skjedd vanvittig mye galskap opp gjennom historien, nettopp fordi at det store flertallet ikke har noen moralske begrensninger på ting, ikke sant? Ja, og så står de alle etterpå. Ja, men jeg følte bare videre. Ja, så jeg kan ikke dømmes for det, for jeg følte bare videre. Ja, og så hadde jeg ment at det viruset her var kjempefarlig, og du var en gæren konspirasjonsteoretiker. Ja. Hvorfor skal jeg ha noe kvale med å stikke en sprøyte deg? Det er jo til ditt eget beste. Ja. Altså, veien til helvete er jo brolagt med gode intensjoner. Ja. Og så jeg vil jo bare det beste for deg. Ja. Men det er jo derfor man har egentlig grunnlov og sånne grunnleggende rettigheter for å unngå at ting går skikkelig, skikkelig ille på
på grunn av gode intensjoner eller dårlige. Det spiller egentlig ingen rolle. Men nå har det blitt sidesatt. Ja, altså den biten av grunnloven som sier at jeg kan få velge selv, den sidesatt. Ja, den altså smittevernloven, den bryter jo, kan jo bryte med alle grunnleggende, både grunnlov og menneskerettigheter og alt, så lenge det forholdsmessig. Ja, og det tolking av byråkraten din. Ja, og det har man jo, man har jo bare hoppet blankt over alle disse vurderingene her, og bare gått på allikevel. Så jeg skjønner ikke at det skal være noen hindre, som kan hindre det her å skje hvis man blir desperat nok, og man ser jo også litt den veien. Det ganske læring å tro at jeg må merke etter ham på jakka på dem som ikke er med på vaksine. Ja, ja. Sånn at du kan være på god gamle gapestokken. Ikke sant? Og så er det også noen underpunkter der, hvor det da legges en plikt for ikke vaksinerte personer, at de må oppholde seg i bestemte områder, de kan nektes deltakelse i organisert samvær, eller de kan pålegges å ta nødvendige forholdsregler etter kommunelegens da, ordre. Og da må vi bare huske på her nå at selv om jeg har tatt mine to, ja. Hvis jeg da ikke blir med på treeren eller fireeren ved et eller annet tidspunkt, ja. Så gjelder de reglene for meg, for det hjelper ikke at jeg tar to. Ikke sant? Hvis ikke jeg følger de gjeldende, altså om den pipa blir at vi skal ha en nå før jul, og vi skal ha en i mars, ja. Hvis det er den i mars, at jeg dropper en i mars, ja. Så gjelder de så er du, da er jeg den zombien som tar det, ikke sant? Da er du uvaksinert, og da har de vel satt 9 måneder på den sånn internasjonalt, men det kortes jo ned hele tiden, den vaksinintervallet. Ok. Så det gjelder ikke bare dem som har på en måte frastått totalt, det gjelder også det vil jo mest sannsynlig også gjelde de som er vaksinert nå, men hvis de da velger å ikke fortsette å ta booster eller oppdaterte vaksiner da. Ok. Igjen, det er ikke det regelverket her som gjelder nå, men det her er... Det ligger åpne for det. Det ligger åpent for det, og hvis man tenker at ting er ille, for eksempel i Australia eller i New Zealand, der skjer det mye ting. Men det er jo ikke noe... Hvorfor ser vi ikke noe på nyheten om det? Nei, det er også ganske spesielt. Norge pleier jo å være veldig på ballen på menneskerettighetsbrudd og de tingene. Vi har følt med kinesere opp igjennom, liksom. Ikke sant? Så det er, jeg tror ikke folk skal tro at vi har noe sånn lovverk som beskytter oss mot da, overgrep. Ja. Som det her absolutt må anses som. Da, hvis, det er lett å peke på Putin, og så glemmer vi å peke på oss selv. Ikke sant? Så, nei, for det har jeg følt det som hele greia om du skal ha treeren eller fireeren, at det må være min frivillige. Ikke sant? Det er noe jeg gjør for at jeg ønsker å gjøre det for å beskytte meg selv. Ja. Det er mitt valg. Ja. Men hvis jeg da kommer til fireeren, og så finner jeg at nei, jeg ønsker ikke mer. Nei. Jeg vil ikke hver tredje måned inne, eller hva det enn skal bli, eller hver tredje år, eller whatever. Mm. Så legger da den lovgivningen der til rette for at det er ikke opp til meg. Nei. Og man sier jo i Norge at vaksinen er frivillig, og per nå så er det jo i hvert fall til en viss grad, sånn i hvert fall som man ser borte fra sosialt press eller sånne ting. Mm. Men det er jo ingenting som, det er jo bare et utsagn, det står jo ikke nedfelt i smittevernloven at vaksinen er frivillig. Det er jo frivillig inntil det ikke er frivillig lenger, sånn som med alt annet under den pandemien her. Ja. Ting er på et vis inntil det plutselig ikke er sånn lenger, og det kan jo bare snu over natta. Okay. Så, og det er ikke folkevalgte, det er byråkrater som bestemmer. Ja, altså loven er jo vedtatt av politikerne, men hvilke da, paragrafer eller tiltak som skal besluttes, det er jo opp til da. Jeg føler at noen av politikere ikke har lest dokumentet de stemte på. Ja, og hvis du har lyst til å bli litt konspiratorisk, så kan du jo se når det her, en del av de endringene her kom, så okay. Det var vel noen få måneder før korona. Ok. Ikke at jeg kan si at det betyr noe, men... Nei, men det er sånn du også kan søke opp og lese på. Ja da, ja. Smittevernloven ligger på lovdata.no. Så der og der står det også noen kom inn og... Ja da, ja. Og smittevernloven har jo vært, den har jo vært i mange, mange år, men det har jo kommet tilfølelser og endringer som i hvert fall kanskje tyder på at man har økt beredskapen litt i forhold til pandemier. Da. Mm. Det kan jo selvfølgelig være helt tilfeldig. Mest sannsynlig er det jo det, men... Men nå kan det ikke være noe mer gærne lov, for nå har vi dratt det helt ut, nei, så vi får det ikke verre. Nei, nå har vi bare kommet til...
Ja, jeg har jo en del paragrafer som bare går på sånn, det som vi allerede har hatt, altså møteforbud, og så er jo en, altså retten til å samles er jo en, også en grunnlovfestet rettighet, men der har vi jo allerede fått i jul med antallsbegrensninger og forbud mot, ikke sant, forbud mot å drive arbeid, ikke sant. Det er jo også, man har jo rett til arbeid og forsørge seg selv. Skulle tro det i hvert fall. Ja, men, og at man har da... Det var jo noen saker der, noen som hadde vært oppe i retten for det, for de hadde prøvd å jobbe her, var det ikke det? Jo, det var en, i hvert fall en sånn butikk som jeg vet at ble frikjent i forbindelse med... Så der tappte staten? Ja, men den saken var litt sånn, vil jeg si kanskje i gråsonen, det var vel... Ja. De hadde ikke full drift åpent for vanlige kunder, men de leverte ut noen varer via nettsalg, så det... Ja. Altså, de har hjemmel til å... til å forby arbeid og ja. Næringsliv. Ja. Så er det jo også, egentlig bør man jo lese den loven av fra starten til slutt, men det er jo også lovhjemmel for å ilegge folk karantener. Mm. Det, kan jo være, det har jo variert også i tidsrom. Hotellkarantene fra reise og så videre. Ja. En litt morsom da, som jeg ikke har sett dem ta så mye på alvor, det er jo transport av smittefarlig materiale, ja. Sånn som alle disse munnbindene. Ja. De burde jo egentlig ha vært kanskje tatt litt bedre hånd om, i og med at de er fulle av et sånt livsfarlig dødelig virus. Det er jo dumt at det ligger og slenger på lekeplasser og over hele byen, i Oslo i hvert fall. Ja, da burde kanskje det vært egne dunker. Burde kanskje ha tatt den paragrafen litt mer på alvor, hvis man skulle forhindre smitte. Men da tenkte jeg på karantenegreier, for det, hvis jeg da på en måte sier at jeg er smittet nå, jeg har karantene, der synes jeg også den karantene, det var veldig sånn vag, det var ikke så lett å finne som du skal være 7 dager, du skal være 14 dager. Men la oss si, hvis jeg er 14 dager, jeg kåler litt, jeg har vært syk, og så går ut på 12 dager, kan jeg da straffes for det? Har jeg brutt en paragraf som kan utløse en straffehjemmel? Ja, du har jo det. Den karantene du blir lagt, den plikter du å følge. Ja. Så er det jo, det er jo forskjell på karantene og isolasjon, og det er jo noen sånne litt forskjellige ting der da. Ja. Men som en borger i Norge så plikter du å sette deg inn i det lovverket som gjelder, ja, det er ikke så lett om noen. Nei, ikke sant? Og det også er en annen ting også, hvordan det her blir kommunisert. Er det sånn at man er pliktig til å sitte og se på VG og TV 2 hver dag for å få med seg altså de siste reglene? Ja. Burde ikke det her vært på en måte sendt fra offisielt hold til den enkelte, hvis det er på en måte regelendringer eller andre ting. Ja, for dette var det, til begynnelsen jeg følte på, så det et eller annet på fjernsynet, noen nyheter. Erna drev å prate på et eller annet, og så går det døgn eller to, og så får jeg en tekstmelding fra kommunen om noen regler. Og de stemte ikke helt overens med det Erna pratet på. Ja. Og da ble det litt sånn der, da følte jeg bare, jeg likte det ikke. Jeg likte ikke å få den, for da har jeg på en måte prøvd at jeg har gjort min plikt. Jeg har fulgt med på oppdateringen på nett og fra liksom øverste hold i myndigheten i Norge. Og så får jeg en lokal variant på tekstmelding inne i stua mi. Ja, og så er det jo, det er jo paragrafer her som ikke er straffbare å bryte. Og så er det jo regler, og så er det jo påbud, og det er jo så mange forskjellige definisjoner at er påbud, er det er anbefaling å påbud? Ja, nei. Jeg kan ikke nesten si det sikkert lenger, altså, fordi man har på en måte bare matet ut så mye forskjellig, at det er nesten ikke mulig å si hva som er... Har du klart å holde deg oppdatert selv hele tiden? Til en viss grad så har jeg jo det. Ja. Og det er også litt sånn som på det her, hvis man setter seg inn i det, så er det jo ikke alt man... pliktig på en måte å følge. Men, altså, jeg tror nok det meste her, det er jo klart at det er næringsdrivende skoler og barn som har fått smake det her. Ja. Offentlig ansatte og sånn,
Man hadde hjemmekontor ja. uten internett. Jeg hørte det var noen som fikk hjemmekontor og full lønn, men så var det et eller annet sånn der sikkert nett, så de ja. Fikk ikke jobba. Å nei. De fikk ikke lov til å logge inn med maskinen hjemme, liksom. Ja, ikke sant? Nei, altså, hvordan det her påvirker økonomien nå, det blir jo spennende å se. Så tror jeg det var noe likhet, og det skal, for det skal være likhet. Så jeg er ganske sikker på at jeg hørte at det var en som satt med en gravmaskin ja. Og grøfta opp i fjellet, og ble pålagt hjemmekontor. Ja. Og så hadde jeg sittet alene opp i fjellet. Det er litt spesielt. Men for at det ikke skal bli gærlig med kollegaer som hadde kontor. Ja, ja, ja. Nei, det hjemmekontor-greiene er jo litt sånn... Det er jo ikke for alle. Det er kanskje for noen. Ja. Men jeg tror også det også er ganske sånn skadelig for bedrifter. Da, å ikke ha det der vanlige samværet som man har på en arbeidsplass. Ja, og ikke minst for de ansatte. Og, ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Og det er jo klart at... Jeg tror ikke alle jobber like hardt alltid på et hjemmekontor, nei, kanskje, som man gjør når man er på jobb. Nei, jeg klarer det ikke. Og jeg tror også det å få folk i gang igjen også, kan være vanskelig. Altså, man ser jo det i andre sammenhenger, hvis man på en måte først blir trygg da, eller avhengig av ytelser, så er det veldig vanskelig å komme ut av det igjen. Og det blir spennende å se hvordan det der kommer til å vise seg på sikt. Jeg bare pøser på, ja. Pøs på. 4A, koronasertifikat, det har man hjemmel til. Det er ikke noe egentlig, i media så virker det som man diskuterer det frem og tilbake, men det er hjemmel for det. Det er ikke valg? Nei, det er ikke noe valg, og det skal være en EU-standard på det, samme som i andre EU-land. Man har jo lov til å forskjellsbehandle, da vaksinerte og uvaksinerte. Basert på det, på en vaksine som ikke har noe sånn veldig forebyggende virkning mot smitte. Forløpig i hvert fall? Ja, mot smitte så har det jo ikke noe gode tall å vise til at det forhindrer det. Kanskje det forhindrer alvorlig sykdom, vi får se. Ja. Det er en del tall som tyder på at kanskje ikke det er den store høyderen heller. Du kan bli, hvis ikke du samtykker i det, så kan du bli tvangsinnlagt og undersøkt på sykehus. Tre uker av gangen. Hvis du er smittet og ikke følger legens råd, tar de medisin eller den behandlingen du blir tilbudt, så kan du bli tvangsinnlagt på sykehus fra tre uker. Kan forlenges til et år, og utover det på ubestemt tid, hvis du da... Uten å ta opp i noen rettssal? Ja, det her er jo... Det er kutt ut da. Du kan jo ikke gå og hente folk uten at det må være rettskjennelse. Nei, altså, er du smittet, så er det en... Ja, men hele Norge er bygd opp rundt at det skal være en rettssak, en fair trial. For ellers kan en lege som ikke liker deg si at du er en kødd, og så kan få deg tvangsinnlagt. Ja. I prinsippet så kan han det. Det er jo det her Hans Petter Grave kaller for smittevernstaten, ikke sant? At du har en normal stat på alle andre felt, som er regulert av den vanlige rettspraksisen og forvaltningsloven, og det vi er vant til da, i et rettssamfunn. Og så har du en sånn stat på siden av det, som på en måte da ikke er bundet av de samme reglene, og som kan egentlig gjøre det den har lyst til. Uten egentlig heller å måtte stå ikke trenger å stå ansvarlig for eller, så vi gir nå med andre ord folk som ikke er utdannet til å avgjøre bruken av en lov muligheten til å bruke loven i per definisjon så er det ikke en dommer som sitter og sier at dette her altså, det blir ikke tatt opp, det blir ikke sett på noe altså. Nei, og det her er jo lovfestet, så du kan jo klage så mye du vil på det her og klage din til retten og alt. Men det, dommeren som sitter i den rettssalen, han vil jo bare lese det samme som står her og se at det her har man faktisk lov til. Så du plikter bare å følge det. Ok. Du kan bli påtvunget legemiddelbehandling. Og du kan også bli satt i isolasjon, også i institusjoner som ikke er helseinstitusjoner. Må du tenke litt på den. Altså god gamle fengsler? Ja, eller... Leire da? Ja,
I prinsippet så er det jo hjemmel for det. Så de kan ta i bruk gamle skoler liksom og hjelpe dem inn? Ja, eller i Australia så henter jo herren, henter jo smittede og nærkontakter og setter dem i leire. Nei. Så, ja. Australia, det jo som folk snøs, det jo bondefolk og... Skulle tro det, men det har jo tatt helt da. Så det igjen, skjer nå liksom i dag? Det skjer nå i dag. Og folk tenker at man bor i Norge, og det kan ikke skje her. Men vi får se da. 5-6 runder til med nye mutanter og smittebølger, så folk er lei. Så vil jeg tro at man... det store flertallet kanskje vil akseptere at enkelte av oss som, eller av dem som driver smitten videre blir satt isolert. Det rettssikkerhetsvernet du har da, det er smittevernsnemnda. Det er en sånn nemnd bestående av diverse helsepersonell og andre som du kan klage til. Mm. Så kan du håpe at de har sympati eller ikke. Men, og har tid. Og har tid. I og med at som alt annet her så har man jo ikke noe tid til å utrede noe eller vurdere konsekvenser av ting, så da har man jo også en hjemmel til å kunne gjøre hastevedtak på alle disse tingene her, så da er det jo ikke noe, da kan du jo på en måte tiltakene iverksettes med en gang, så du trenger ikke å... Og det gleder meg til podden, men vi gjør egentlig ikke det nå. Ja, nei, det er deprimerende lesning. Du er en ordentlig dritt. Don't shoot the messenger. Ja, du skulle jo tro at jeg likte å låse inn folk. Men det her lovverket her mener jeg er ganske sinnssykt egentlig å ha tilgjengelig. Det skulle jo ha vært regulert av disse kravene til både sykdommen og forholdsmessighet og nødvendighet og alle de tingene der. Men det har man jo vist at man bare hopper bok over. Men det jeg sitter alt og føler nå er at jeg får ikke gjort noe fra eller til her nå uansett. For nå, dette er jo vedtak som er tatt, eller det er, altså, den beslutningen har blitt tatt. Det er for sent. Hvis jeg ikke er enig nå, så kan de sende ut deg til å ta med Åkesson. Om jeg skulle ombestemme, finne at jeg har fra med neste år, så ønsker jeg ikke. Altså nå er det kanskje da 5 måneder til neste gang jeg bør ha en vaksine. Hvis jeg da finner at jeg ikke vil ha den, så kan du arrestere meg liksom. Ja, du blir jo teknisk sett ikke arrestert da. Du blir jo bare teknisk sett isolert for ditt eget og samfunnets beste. Så det er jo det som er litt sånn, kanskje gjør at det er litt sånn vanskelig egentlig å se helt hva disse paragrafene da kan innebære. At man bruker andre ord på ting. Men la oss si, det som er hevet om hver tvil da, er at unga blir ikke fryktelig dårlig tatt der. Mm. Nei, altså det vet jo alle. Det altså det, alle land sier det. Mm. Men hvis de sier nå at nei, du skal gi unga dine vaksiner, så tenker jeg, en ting er jo gamle skrotten min, jeg har utsatt den for mye dritt før, så meg får noe bare gå sin kos med, men unga mine er ikke reell far i hele tatt, og jeg ønsker ikke å være med på noe forskning med dem. Nei. Men kan de isolere dumme da? Ja, altså de vil... Kan ikke isolere unger liksom? Vi har jo gjort det frem til nå. Det er det som er tingen, at vi har jo akseptert alt det her frem til nå. Hva er det som feiler også? Nei, vi er ikke voksne folk. Vi må få oss en ryggrad og... Ja, men hvorfor godtar jeg det? Hvorfor godtar kameraden? Hvorfor, på hvilken måte har dette blitt... Altså, ingen... Hvis jeg går litt ut av... Ingen vil godta at du kødder med unga mine. Men så har jeg godtatt det likevel. Ja, vi har uten det. Uten at jeg har skjønt det. Jeg skjønner det egentlig ikke før du sier det nå. Nei. At jeg har godtatt å isolere unga mine. Nei, det er ikke greit. Nei, vi har godtatt det gradvis. Det er det vi har gjort. Det har boiling gått, frog? Ja, på et vis så har du det. Og det... Nei. Vi har jo... Fra starten, hvor det ikke var så... Det var nesten en kamp for å få folk til å ta på munnen min, men alle har gjort det. Alle har spritet hendene. Alle har gått i isolasjon og karantene når det har vært forventet. Og det er jo ikke sånn at det... politiet eller noen andre driver og går rundt og håndhever der i noen sånn spesiell grad. Vi pålegger det på hverandre. Mm.
Ikke sant? Det, kanskje vi... Ja, det blir sjåna hvis vi ikke gjør det. Vi tar ikke imot besøk hvis personen kan være smittet, eller vi forsiktige, vi gjør... Vi følger det ved vaksinepasset. Det jo ikke sånn at politiet kommer til å stå og kontrollere det. Det kommer jo til å være deg og meg. Vi kommer til å passe på hverandre. Det kommer til å være... Du hadde jobbet døra før. Det kommer til å være dørvakta som står og skanner det passet. Og avviser folk. Det kommer jo ikke til å være statens folk, så man overlater jo det her egentlig over til oss selv også, da. Og driver og passer på hverandre i forhold til... Var det ikke et par kommuner allerede som har tvangsinnført passet nå? Jo, eller det var litt morsomt oppe i Tromsø der med han ordføreren, da, som var veldig på å få det her vaksine, eller det her passet. Ja, han sa jo vel rett ut og gjorde ikke at det er for at folk må skjønne at de skal alle... skal følge det programmet her. Ja. Om det har vært 3. måned eller 5. måned, det er det egentlig i. Nei, det har jo også hun Stoltenberg FHI sagt, at det vaksinepasset er ikke noe smittevernstiltak. Det forhindrer ikke noe smitte. Det er et middel de kan bruke for å øke oppslutningen om vaksinering. Ja. Så der også så innfører man jo et tiltak som man vet. Så ved å finne seg til å være med på det tiltaket der nå, så hvis jeg nå ombestemmer meg, finner at jeg ønsker ikke å være med videre på den vaksinerunda utover, så frater jeg meg selv den muligheten med å godta at jeg tar på det pass. Ja, så jeg kan jo si det for min egen del. Samme dagen som det passet her ble lansert, det var jo lenge siden det passet ble lansert med at man i forhold til reising og sånn, så sendte jeg en e-post til helsedirektoratet og ba om at jeg ikke får opprettet pass, eller at det blir slettet. Og det har ingenting med om jeg vil ta vaksinen eller ikke å gjøre. Det har kun med at jeg ikke ønsker å være en del av det systemet der. Så jeg tenker jo at folk... Ja, for det handler ikke om vaksina, det handler om vår frihet. Det handler om vår frihet, og det handler om å ikke diskriminere enkelte. Ja. For vaksina, det er en frivillig, altså hvis du har lyst til å ta vaksina, så må du få gjøre det, og så lenge jeg synes det er greit å ta vaksina, så må jeg få lov til å gjøre det. Helt enig. Men det er min privatsak, det har ikke noe med et pass å gjøre. Nei. Og så jeg kunne finne opp mange gode ideer man kunne brukt det som pass til. Altså jeg kunne jo tatt og satt overvektige folk med sånn pass, og sagt at nå får ikke du kjøpe sjokolade på butikken mer. Og hvis ikke du går 5000 skritt om dagen, så sparer jeg passet ditt. Mm. Hadde du hatt sikkert en kjempegod helseeffekt. Ja, en bære enn dette andre du rymmer. Ja. Men jeg vil jo aldri finne på innført noe sånt. Derfor føler du at er du skrudd sammen på den måten at hvis jeg ønsker å bli smellfeit, så er det opp til meg, eller er det ditt problem? Nei, jeg tenker jo at det er opp til deg. Jeg tar jo opp sykehusplasser. Ja. For jeg får jo antagelig kneoperasjon, hofteoperasjon eller sukkersyke eller noe annet. Ikke sant? Og det er jo egentlig et eller annet form for argument, men det er jo hele det argumentet som vi har i Norge med offentlig helsevesen. At vi som er sunne og friske, vi skal betale for å ta vare på de som... Ja, det er en del av demokratiet vår. Det er en del av det sosialdemokratiet som har gjort oss til et bra land, da. Ja. Og så kan du høre folk sånn, hvorfor klager du? Norge er jo verdens beste land og alt mulig sånn. Ja, men kanskje fordi at jeg fortsatt vil at det skal være sånn. Jeg vil ikke forandre på det. Nei. Så det med det der passet er jo, det er jo helt meningsløst uansett, fordi hvis vaksina fungerer, så er jo de vaksinerte beskyttet uansett. Da trenger ikke de pass. Da får du den der teoretikere som ikke vil ta det, får de døbba da. Ja, og hvis den ikke fungerer, så er det jo en falsk trygghet som gjør at de vaksinerte kan smitte hverandre og være til fare for hverandre. Så det er ikke noen god argument på passet helt alt. Nei, og det er jo ikke... Det er jo ikke... Tror du folk kommer til å gjøre... For jeg har jo sett at selv om de ikke kommer på forsøk av VG akkurat, men det har jo... Se på nett, det er jo en del byer nå, der det er fryktelig mye folk, og det er familiefolk, de er altså ute med unga sine, det er pensjonister, det er vanlige, normale folk som jobber slik som du og jeg har gjort, som sier at nok er nok. Ja. Nei, jeg tenker jo at min innstilling til det her, da, er at jeg er villig til å følge absolutt alle smittevernstiltak, så lenge de er nødvendige, forsvarlige og basert på en klar medisinsk vurdering. Da kan jeg følge det. Gir meg et munnbind som beskytter bare 30%,
så kan jeg ta det på. Mm. Har du en vaksine som forhindrer smitte og alt mulig, så kjempebra. Kunne du vist deg at det passet her hadde noe som helst å si på å stanse smitte eller alvorlig sykdom? Jeg hadde nok ikke vært for det, men jeg hadde i hvert fall vært litt mer positivt innstilt i det. Hva det sånn grunnleggende i deg som gjør at du mener at det passet er feil? For mange tenker jo, og for så vidt jeg, at vi, nå må vi få kontroll på, altså dette er greit. Det hadde kanskje vært lettere å akseptere det hvis man kunne vise til noe effekt av det. Fordi, igjen tilbake til det vi snakket om i sted, da, prioritering av ressurser, har det en effekt, så er det kanskje verdt å innføre det. Mm. Men hvis ikke det har det, så burde man bruke ressursene på noe annet. Bygg heller sykehus i stedet for å bygge pass, da. Ja, for eksempel det. Og så er det jo alltid farlig å begynne å segregere ut en del av befolkningen i et land. Det har vi sett før at det er dårlig butikk. Det har aldri gått bra. Nei. Og hvis man skal gjøre det, så i hvert fall ikke gjøre det på en sånn der idiotisk ting sånn som det her. Ja, og for det kan være tro, det kan være hvilken avstamning du kommer fra. Ja, ja. Altså alle steder der vi på en måte begynner å skille folk, det har aldri vært bra. Nei. Nei. Og det er jo også sånn... Hvis du ikke er kristen, så får du ikke lov til å gå på den gata. De prøvde det, og så snikk i Irland, det var gater og knivå, og alt det gikk en god. Det funket veldig dårlig. Og det er jo liksom... Må la folk få lov til å være folk, kanskje? Ja, og så er det jo, ellers i samfunnet, er det jo så mye fokus på at vi skal ha mangfold, og folk skal få være forskjellige, og komme ut av skapet og alt. Så det er jo min oppfordring, da. Ja. Til alle, hvis du er litt sånn skeptisk til det her, og tenker litt fremover, da kanskje du må komme ut av skapet da. Ja. Og så får du heller bare ta det konspistempelet eller hva det er. Men hvis du på en måte er villig til å i ytterste konsekvens liksom leve i en sånn smittevernstat i 5 år, fordi du ikke, fordi en på jobben så litt rart på deg, eller så synes jeg bare... Er det så lite verdt den 17. mai vi går i hvert år? Mm. Jeg synes på en måte, jeg synes alle typer behandlinger, inngrep, vaksiner er helt 100% greit for meg. Ja. Det plager meg ikke i det helt tatt, Nei. Så lenge det er frivillig. Ja. Jeg er 100% enig. Og om jeg har lyst til å gå rundt med hupinn i dag og ikke ta parasett, så må det på pokker være opp til meg da. Ja, ja. Og det hadde vært enklere å argumentere mot det hvis man hadde hatt en 100% vaksine som man tok en gang, som beskyttet mot smitte og sykdom. Ja, det er jo for så vidt. Men, så hadde det vært, jeg hadde fortsatt vært enig. Der blir folk aldri enige om det er trygt eller ikke å ta den, eller også om det hjelper. Det tror vi aldri kommer enighet, men det vi kan være enige om alle, er at vi må få lov til å være selv her i Norge. For det er derfor vi er så fryktelig, fryktelig glad i det norske flagget vårt. Det er derfor vi er så glad i 17. mai. Ja. For at det er landet vårt, og vi lever i et fritt land. Ja. Det har vi gjort siden han Adolf drog til helvete ut av landet vårt, og takk Gud for det. Ja. For han hadde ikke syntes det vært noe ordentlig å leve under, eller sympatører oss, hverken han eller Mengele eller altså, grisa. Vi skal ikke ha det i Norge. Nei. Vi skal være fri. Ja, helt enig. Og nå er det helse da, ikke sant? Men hvis det her nå blir liksom malen på hvordan man skal gjennomføre ting, skal vi begynne neste gang. Det er mye kriminalitet da. Nå er det pandemi av kriminalitet. Mm. Nå opphever vi bare alle rettsvern for folk, så jeg kan gå rundt og ransake hvor jeg vil. Og har du en dårlig dag, så kan du bare kjøre på. Ja, og kanskje jeg mistenker deg for at du har tenkt å stjæle en bil i morgen. Ja. Skal jeg pågripe deg i dag da, og så forebyggende sett fengsle deg? Ja, vi må godta det, for det er jo greater good. Ja, ikke sant? Det er pissprat. Ja, og det er jo akkurat det samme logikken her nå, at du tar friske folk og tester de negativt, og så likevel setter du de inn på en sånn form for isolasjon. Det er jo akkurat det samme som jeg hadde tenkt at nå kommer du til å stjæle en bil i morgen. Mm. Da setter jeg deg inn på varetekt i 2 uker for å forhindre at det skjer, uten noe mer konkret mistanke enn at jeg tror det. En ting hadde vært hvis du sto med brekkjern og brakk på bilen, men at jeg så deg på gata og tenkte at han der ser ut som en bilsju. Ja. Han må jo fengsle nå. Han tenkte på noe krim. Ja, ikke sant? Ja, men det blir jo litt det samme. Ja. Og så er det også...
Ja, altså igjen da, så jeg får jo noen sånne aha-greier her nå. Altså det blir sånn der, jeg kan kjøpe en eller annen sånn test ja. Fra en eller annen stad. Jeg aner egentlig ikke hvem jeg lager en, altså gudene vet. Altså jeg vet ikke kvaliteten på det i det hele tatt. Nei. Kaffe, tisse og god bingo. Tar det testen, den slår positivt på. Kan godt at det egentlig ikke er syk, men han bare reagerer positivt. Ja. Så kan du gi meg 14 dager hjemme. Ikke sant? Bom. Ikke sant? Det var Musk, jeg tror han tatt tre forskjellige tester eller noe, og det var forskjellig på alle tre. Ja, ja ikke sant? Og de hurtigtestene, det var jo til og med i mainstream media, ja. Hvor lite presise de er, at det er ned mot 50% treffsikkerhet da. Ja, så da, og hvis jeg da sier til legen min at jo, jeg slo positivt, så vet vi egentlig alle at det er 50% treffsikkerhet, men da kan han bryte taushetsplikten sin og rapportere meg inn. Ja. Ifølge, nå er jo ikke alle paragrafene her som er på en måte aktivert. I daglig bruk, nei, men kan de kan bli det. Og du kan jo si at mye av det som allerede er gjort, er jo på en måte på mange måter grovere enn det som kan bli gjort. Altså det å stenge ned alt næringsliv ja, det er i en by. En stygg sak. Du kan jo si at det er mer inngripende enn om man hadde tatt deg og et par til og isolert dere i et års tid. Mm. For det store flertallet så hadde jo det... Mm. Kanskje ikke har vært nei, så jeg tror jo at det hele handler om er jo egentlig ikke altså, altså hvis alt koker ned da, så det er bevis for det ene der, det er bevis for det andre der og ja. der kan de lærde de som er lærere og glupe, ja, ja. Eller leger og glupe ja, ja. De kan sitte og prate om det. Absolutt. Men det handler om er god gamle kardemomloven og sunn fornuft ja. Og nestekjærlighet ja. Og så må man akseptere at noen tar andre valg enn seg selv. Og det må... Er ikke det Norge er bygd opp over? Jo, og jeg også må ta meg selv i det noen ganger. At, jeg må godta om du er buddhist eller ikke. Ikke sant? Altså, så lenge ikke du, men her har du det der elementet med at man tror jo fortsatt, mange tror at folk uten symptomer kan smitte andre. Så man blir på en måte en sånn trussel da, ikke sant? Selv om det ikke er noe vitenskapelig belegg for å si at du er en trussel, men du blir oppfattet sånn det. Mm. Og det kan jo, ja. Men for eksempel sånn som vi sitter og prater nå da, nå er jo vi har det folk må forstå her nå er når vi sitter og prater, så sitter vi og prater som vi skulle egentlig søtte hjemme i stua og prate. Så hvis dere tenker med dere selv at dere sitter og disterer med en kompis eller veninne, så blir det litt hete, ikke sant? Ja. Men det eneste forskjellen er at vi poster dette ut. Men tror du mange vil oppfatte oss som statsfientlig eller konspirasjonsdirektør bare for at vi lufter noen tanker og bekymringer nå? Det kan godt hende det, men samtidig så klarer jeg ikke helt å se hvorfor heller. Fordi, ja, det virker sånn at jeg kjenner at jeg er oppriktig redd for å prate om det, for jeg vet at konsekvenser kan bli ganske grove hvis jeg ønsker å fortsette med en podcast. Ja. Og disse media der, de er ganske klare på sensureringer, og det er sånn, hva er det Erna sa, liksom det, når det var et eller annet forhold med ytringsfrihet, og så sa at ja, ingen skal ta for oss tankefriheten. Nei. Så da tenkte jeg, oi. Da begynner det å gå langt. Ja, vi har lov til å tenke det, men du og jeg har ikke lov til å prate om det. Nei. Nei, og den der polariseringen også, som kommer til å, eller som allerede har begynt, og kommer til å bli enda verre med, vi kaller det sosiale medier da, der kanskje man hadde en sånn form for debattarena da, der man kunne diskutere ulike meninger. Skrive til kommentarfeltet også. Ja. Men ikke sant, og så begynner man å sensurere den ene siden der, og så går kanskje den samme siden over på mer sånn alternative apper da, eller forumer, og så får du en sånn der harde ytterkanter, ikke sant? Ja, for da får du det med tinnhatt til slutt. Ja. For det er dem som gidder å ta seg tid til å drive det, ikke sant, og si at jorda er flat og så videre. Ja, ja, ja. Og, ikke for det, hvis folk har lyst til å tro at jorda er flat, så må de få lov til å gjøre det. Helt enig, men det er ikke bra hvis Sveits nå da, jeg hadde jo en sånn folkeavstemning på det her koronapasset, ja. Og da stemte 60% for og 40% imot. Og så blir det på en måte fremstilt i media som at ja, det ble folket valgte det her. Men hvis du har en gruppe på 40% av folket, som blir utestengt, og nesten halvparten av befolkningen blir utestengt nei. Og begynner å gå imot stille, så har du to deler i samfunnet som skal jobbe mot hverandre. Det er jo oppskriften på katastrofe.
Og der nede har de sett dritt før, så jeg tror ikke dum, de 40% tror jeg ikke kommer til å finne seg i det. Nei, ikke sant? Og på begge sider så blir man jo kanskje til en viss grad mer og mer radikalisert eller mer og mer ekstrem da. Ja, dette er særlig trist. Og da skjønner jeg ikke hva. Hvorfor lærer vi ikke av historien? Nei, hva er det man skal tjene på det her? Hva er det du skal... Også sånn helsepersonell, jeg så den der siste debatten også. Og da står liksom, si hva du vil om FRP da, men det er jo liksom det liberalistiske partiet i Norge som skal være opptatt av enkeltmennesker sine rettigheter, frihet og alt det der. Og så står liksom Bård Hoksrud da, og skal drive og omplassere helsepersonell som ikke er vaksinert midt oppe i en pandemi. Det er jo helt, det virker helt sinnssykt, spør du meg, å drive og Men stemmer de tallene med uvaksinert? For det, altså, hvis 90% da, har valgt å gjøre det nå, ja. Og følt dette der, ja. Er det egentlig noe problem med omplassering av folk i helsesystemet da? Det er jo snakk om hvis 90% da, så det må jo stemme de tallene? Altså, hvis det er 10% i helsesystemet som er uvaksinert, ja. Så burde jo kanskje spørsmålet for debatten vært Hva er grunnen til at de velger å ikke ta han? Ja, og hvis det er bare 10%, så er ikke det nok til å bikke tua. Nei, selvfølgelig er det ikke det. Så hvis det er et sånt problem at du skal tvangsomplassere dem, så må det tydeligvis være mer enn 10% i det systemet der, da, som ikke er det. Ja, og vi er jo nedstengt fordi at det er så dårlig kapasitet i helsevesenet, og du kan ikke bare fjerne 10%. Nei. Og sette dem i administrative stillinger og fylle ut skjemaer. Nei. Altså der er det jo, det virker som du må ha hver mann på dekk, eller hver kvinne på dekk, eller det er ikke kjønnsfordelingen der, men å drive midt opp i en pandemi, og skal drive og ta folk ut av systemet, ikke opprette sykehjemsplasser, det er jo... som sagt, så er jo ikke vi de verste konspirasjonsteoretikerne, men... Man må jo begynne å stille spørsmål med hvem er det som styrer, eller hva er logikken med det her, hva er planen med det? Nei, jeg tror sånn at det handler om at jeg har på en måte latt meg provosere av de folkvalgte på en måte at de har vært dårlige på informasjon og sånn da, ja. Som har gjort at jeg føler meg mer utrygg. Ja. Men jeg tror det bare grunner i jo mer sånne folk som deg jeg møter da, ja. Jo mer som folk som har tatt seg tid og brydder i til å lese loven og finne ut ting, om det er leger eller et eller annet, jo roligere blir jeg, ja. Egentlig. Men jo mindre tid jeg satt av å tenke selv, lese selv, og da, det er direkte spark, folk må ikke høre på meg, altså for all del. Altså nei, folk må få lov til å tenke selv, men jo mer jeg har tenkt selv da, og mer jeg har fått høre fra folk rundt, jo mer trygg er jeg på en måte i hvordan jeg vil ha det. Ja. Ja. For et par år siden så visste jeg ikke hvordan noen ting kom til å bli. Nei, ikke sant? Og det er jo det. Du er jo litt inne i reklamebransjen. Og det å på en måte kommunisere budskap til publikummet ditt. Hva skal man si om den kommunikasjonen som har vært? Det har jo... Nei, altså som hvis du driver og filmer og klipper da. Ja. Ja, så er det jo... Klippen kan avgjøre hvilken retning ting tar. Og hvis du driver med dette daglig, så er det litt sånn stressende å se på noen av de dokumentarer. Jeg tror ikke, hvis du hadde vært med meg og klippet i 2-3 timer, og så bare viser jeg noen av prinsippene da, på hvordan vi gjør det med musikk, og hvordan vi klipper den, og ditt og datt og styr og stel, og så har vi søtt og sett dem på skjermen der, og så ser du på noen, og det trenger ikke å ha noe med dette her å gjøre, det kan være noe helt annet. Om det er oljeindustrien, eller om det er... valfanging eller hva det er, så sitter du og humrer og ser, for du ser, oi, det er land på den musikken, ja. Den lå vist bare på minus 32 decibel, så jeg bare følte den, jeg hørte den egentlig ikke. Altså, det er ganske sånne kule nyanser. Og så er det jo en sånn der dobbelt kommunikasjon hele veien, at du har liksom kanskje Erna og, eller nå er det vel Jonas da, men politikerne og helsedirektoratet sier en ting, og så kommer FHI og så sier de det helt motsatte, ikke sant? Hele veien da. Så det er nesten som man kan mistenke at man bare forsøker å skape en sånn der... Frykt? Ja, eller frykt, eller en så stor usikkerhet at folk blir helt paralysert.
Ja, og det er jo ikke noe, det er ikke en ny taktikk på en måte. Det er på en måte altså bare å skape en felles frykt, ja. Og så gir du folk en løsning, og da har du med deg folket, da får du dem til hva du vil. Det er jo ikke noe nytt. Nei, og, det, og jeg kan jo ikke sitte og si at det her er en sånn ond plan, eller om det er inkompetanse. Mm. Altså, det er, noen ganger så er det vanskelig å skille der, ja. Og det var en glupping som også sa det at... Altså, inkompetente folk er farligere enn folk som er onde, ja. På et vis, da. Ja, ja vi er dem som på en måte finner seg i ting, da. Ja. Ja for det er jo like, altså hvis det er et eller annet som er feil, ja. så er vi like mye med på den feilen hvis vi ikke ja. Får den ryggraden du prater på, da. Ikke sant? Og sier at dette er bra, nå holder det. Ja, og jeg tenker det burde jo ikke være så veldig kontroversielt å stå opp for grunnloven i det landet vi bor i. Det må være greit. Det må være lov. Er det lov å tenke selv, da, synes du? Ja, jeg tenker det er lov å tenke selv, men uansett om vi er langt ute i flat jordgruppa, ja, ja. Eller om vi er det mest med 6 munnbind og 8 sprøyter, ja. Så må jo alle være enige om at grunnloven må gjelde i Norge, og ingen kan tråkke over den. Hverken den flate gruppa eller den runde gruppa? Nei, og det er ingenting å tjene på det. Nei. Og det der å drive og gjøre inngripen i det her, det er jo, for det første er det ingenting å tjene på det, og det er å drive og leke med en sånn ild som ingen vet konsekvensen av. Ja. Det er jo å sitte og, det er jo noe av det mest farlige du kan gjøre, å drive og gå på kompromiss med de her helt sånn grunnleggende reglene vi har. Mm. Fordi det er jo det som skjer i alle samfunn som ender opp i katastrofer og massedrap, er jo nettopp det der. Ja. At man bare tillater seg å gå litt over der, fordi... Vi må gjøre det her for the greater good, og så går vi litt lenger, og så ser vi sånn som kanskje nå da, fuck, det her funker ikke, vi må ha mer av det, og så bare kliner vi på, og så til slutt så sitter vi med alle de paragrafene her i full drift, ikke sant? Ja. Er det for sent da, tror du? Nei, jeg tror ikke det er for sent, men jeg tror ikke det kommer til å komme noen sånne løsninger ovenfra på det her. Jeg tror det her krever at, for det første så må folk sette seg litt inn i lovverket, litt inn i vitenskapen rundt der. Og så tror jeg, altså man må bare rett og slett bruke de demokratiske rettigheter man har til å si meningen sin, og så må man ikke være så redd for hva alle andre syns. Og så må man kreve at det som blir innført har de begrunnelsene som det skal ha. For ellers så bare blir det jo sånn, kan man jo bare pålegge hva som helst. Man må gå med banan på huet eller grønne sko, liksom. Det kan jo pålegge hva som helst, hvis ikke det er noen grunnleggende krav til det som blir innført. Så sånn avslutningsvis da, så samme hvilken leir han er i, ja. Så må vi huske, folkens, at det er lov å ha en mening, i Norge, og det er egentlig ripet inn i grunnloven, at vi skal få lov til å ha en mening på den ene og andre siden. Ja. Så sant det ikke er direkte hatfullt eller plagende, men forhold til sånn som statistikker fra folkehelsen du sier nå, så om du har en mening i en eller annen retningen, så er ikke dette, det går ikke under å plage andre mennesker. Nei, og hvis det norske folkehelseinstituttet sier i forhold til det her, er konspiratorisk å tro på, så da har verden blitt så gal at jeg ikke skjønner noe mer. Altså. Nei, for alt vi har pratet på her nå i dag er skrevet alt på norske sider. Alt er skrevet ned av myndighetene selv. Og ja. Så det er ikke en guru i India? Nei, men nei, så det er det som er så rart nå, at det på en måte å tro på den etablerte vitenskapen, det er plutselig konspirasjonsteori, mens det å tro at gjøre sånne helt sære ting som ingen har prøvd før, at det er det som skal stoppe, få en slutt på det her, jeg fatter det ikke. Men det sier kanskje noe om medias makt, eller hvor folk henter informasjon. Da. Så er det sånn generelt varsko når ting blir så komplisert at de ikke skjønner det. Ja. Da er det ikke sunt, ikke sant? Og så stå opp for grunnloven og kreve begrunnelser, det er egentlig det vi kan gjøre. Ja. Så det er ikke noe, jeg mener at vi må prøve å få snudd den veien som vi er på vei nå. At det er det viktigste, å få folk sammen igjen fra begge sider og ha en åpen debatt om det. For sammen så vil vi alle at ting skal være som det var før.
ja. Uansett hvilken leier du står til. Ja. Så ønsker vi alle at vi kan gå ned på en kafeteria, at unga våre skal på skole, de er med på fotballtrening, ja. og at vi ikke mister mange av våre nære og kjære. Nei. Det er det vi alle ønsker. Ja. Ja. Og så også må vi ikke plage hverandre i den prosessen. Nei, og så må i hvert fall foreldre, de må faktisk stå litt opp for barna sine. Ja, det bør være krav. Sånn som de driver på nå, hadde de gjort det i 2017, og tatt hjem ungen fra skolen hver gang det var influensa, og så dynka den i sprit, og tvingte den til å gå med munnbind, eller altså, du hadde fått barnevernet på døra. Og, ja, ja. Og det at ikke vi får det nå, det sier om hvor langt utenfor vi er. Ja. Så det her må snus, og det normale må tilbake. Enkelt og greit. Du, jeg setter vanvittig pris på deg som medmenneske, som faktisk har nok ryggrad. Du sitter i et yrke som gjør at det er sikkert ikke liksom det enkleste å stå frem på den måten du gjør, og at du faktisk da tar en kule for teamet og gjør det. Det er sånne som deg som gjør at vi beholder demokratiet. Det er det, og loven må gjelde, og det gjelder spesielt for grunnloven. Så jeg anser det litt som en plikt å si ifra når jeg mener at ting går utover den. Tusen hjertelig takk. Takk for meg.